rart ut. Skal vi se. 3, 2, 1, og der er vi live. Så hei, velkommen til kveldens episode av Troll med terninger. Vi er alle sammen i dag. Det er litt sånn surrealistisk, synes jeg. Det er sånn. Kan jeg bruke overlay med alle fire i? Veldig gøy. Utrolig saker. Yes, så jeg er gira og håper dette blir bra. Hei, der. Så, i striden mot Arland så har det kommet opp et par nye, både allierte og verktøy som kan hjelpe til å ta hånd om denne trollmannen nå i ferd med å ta gude ham, muligens. Som mørkelaget har funnet ikke bare Ganda, men også hans håndkanon, som har nå gått til Babatunde. Thorn har funnet faren sin, Havarai, og i prosessen også funnet en form for stein som er ekstra mottakelig for magiske effekter, og som muligens kan brukes til kampen mot Arla. Og i denne studien så krevdes det også en væske som finnes i øyet til en beholder, som Babatunde og Thorn ble sendt ut for sist gang for å hente, noe de egentlig med stor suksess, og mye takk der å hoppe over store deler av hulen nede i beholderen sitt lair. Og litt ekstra styrke kom da Willy fant sine kulter og bidro med 80 ekstra til en viss grad hånd klarer å ta våpen og bære våpen. Og vi begynner på kvelden etter at Thorn og Babatunde er sendt ut i det samme stedet, i portalrommet til Tenforul i Akademia Canum, der Babatunde og Thorn dere kommer ut. Det er allerede blitt godt mørkt utenfor. Sola har ikke vist seg på kanskje en time eller to. Og her inne er det tomt. Tomt sier som at det ikke er noe som helst. Dere ser dette bordet som har vært tidligere der Bodan og Kilian har studert, men mye av dette her sakene er vekk. Det er et par ruller og bøker litt henslengt, men den stabelen dere så tidligere er ikke til stede. Kan jeg se noe i rommet som tyder noe på om det ble tomt, eller noe var sist? Gi meg en investigation check. Jeg har vel litt om dårlig valg. Jeg har det rett, Antjana. Ja, 16. Der er lite som hintet til en spesifikk, et spesifikt tidspunkt, men du vil tippe at det har vært tomt i kanskje en, ja, par-tre timer. De må ha nådd en slags løsning. Ja, skal vi bare gå opp til kontoret til Fredrik Kilian? Ja, hvorfor ikke? Jeg er to. Ja, greit. Ja, men da ruster vi vel opp da. Yes. På veien, eller i det dere skrider inn,
så er disse to skrivebordene til Fredrik og Kilian begge to opptatt. Fredrik sitter med ene bak denne og sitter og skribler på litt saker, og du ser også et lite sånn, en liten stabel med ruller ligger oppe. Skal vi se. Oppe med skrivebordet hans, og på det andre bordet så står Kilian og Vodan litt sånn. Det ser ut som de fremdeles er i arbeid, men det er mye mer avslappet enn det dere traff på det i siste gang. Kan du bare gjenta hva som stod i det første bordet? Unnskyld? Kan du bare gjenta hva som stod i det første bordet? Fredrik så sitter bak skrivebordet med en rekke ruller som ligger litt sånn stablet i pyramide oppover. Ja. Ser det ut som de har fått med seg at De merker definitivt at dere kommer inn døra, ja. Ok, men ser de på? Ja, de har vel de fleste fått øye på dere, ja. Det er ikke spesielt vanskelig. Okay. Fredrik gjør dere litt sånn nikk og fortsetter ned i sitt arbeid, mens i hvert fall Kilian ser over. Vel, jeg kan ta deg var vellykka, eller ble det for farlig for dere? Vi lever jo. Men for de vi tok med oss, eller han er inne vi tok med oss, Theoden, er nå blitt til stein. Men vi har funnet dette her. Så tar jeg og tar beholdere ut av min manpurse. Mm. Ja, dette her nå, ja, omlag, hva ble det, 60-70 centimeter i diameter øye. Nå fremdeles litt sånn klissete, og denne øyet. Ja, altså, resten av øynene henger fortsatt på. Åja, du har bare tatt hele greia nå. Ja, ok. Ja, ja. Det hele beholderen var død, og bare... Ok, ja. Yeah. Sure. Bare så... Ja. Ja. Her. Så bare gir jeg det til Vodan, og så snurrer jeg meg til Fredrik. Fredrik! Hvordan går det med beina dine? Vel, nå når du... Så er det jo en skubbe stolen fra skrivebordet og reiser seg opp og går bort til dere. Nå på tilsynelatende normale, friske bein. Det er litt merkelig, må jeg innrømme, men det er vel en følelse jeg ønsker velkommen. Men du har vel fått dommeren sin. Fremdeles denne litt sånn grålige laget over dette nå grodde såret. Det ser ut som det har funket bedre for deg, Fredrik, enn for Baba Tunde. Det gjør det. Vis mellom fingeren din. Kan jeg få en recap av hvordan folk har klart å vokse tilbake lemmer? Ja, det var en på veien fra disse steinfolkene til Tenforul, så var det et lite stopp i en skog nord for Thornheim, der Thorn og Baba Tunde kvesta et massivt soppe infestert troll og fikk med seg store deler av blodet til den, som ble brukt som ingrediens til en regenereringspotion. Nice. Som da ble brukt på både Baba Tunde sin finger og Fredrik sine bein. Ja. Praktisk. Jeg har vært ganske effektiv, ja. Ja,
skal den se slik ut? Ser bena dine slik ut? Nei, og de har vel aldri gjort det, så vidt jeg vet. Ta en liten kikk på den. Jeg skulle virkelig ønske jeg kunne hjelpe, men jeg vet virkelig ikke. Er dette en forbanning? Forbannelser og sånt er ikke min sterke side, så det kan jeg ikke se noe om. Det er jo sikkert ikke verre enn ingen finger, tenker jeg sånn. Dessuten så har jeg egentlig klart meg ganske godt uten en stund nå. Ja, men nå trenger du ikke være fullt så stakkarslig og stikt. Dette er ikke deg, Baba Tunde. Hva har skjedd med deg? Du hadde så mye mer vilje. Før. Ja, men da... Bare ta til takke med en grå finger. Hva? Du vet, en mann er så mye mer enn bare fingrene et år. Jeg vet jo det. Så lenge jeg klarer å holde mitt sverd med min foretrukne hånd. Og holde mitt våpen og holde min kjøttøks. Så jeg er egentlig fornøyd. Det ville naturligvis vært en helt annen sak om det var min høyre tommel som manglet. Hvordan? Kan ikke du... Du har jo fjernet forbannelser fra Baba Tunde før. Om det er det som er i vegen. Ja, du vil at jeg skal... Kutte den opp og se hva som er på innsiden igjen? Nei. Jeg mener du hadde noe med fjernforbanning. Du sa noe på. Oh. Vel, ja, men det endte opp med at jeg kutte den opp for å finne ut hva på innsiden, fordi at jeg ikke skjønte hva som er gjerne. Ja, men du... Ja. Men jeg kan jo ta en tilfra. Kan jeg det? Ja, det kan du. Kilen går ut. Kunne dere gjort det et annet sted enn på skrivebordet mitt? Jeg vil helst holde det litt rett. Jeg tenkte at jeg skulle bare sjekke om han er forbannet. Ah. Hvorfor den ikke vokser ut i stedet for å gå rett til å slice. Det er vel ikke noe viktig du driver og skriver på for tiden, har du det? Vel... Bare Kilian bare ser bak og gestikulerer til den sånn stabelen med bøker og notiser og sånt som ligger bak. Åpenbart det er produkt av deres forskning. Det er i dette øyeblikk at døren noen gang åpnes, og vil gitt lang økt i Tenferul med besøken om tempelet og slik ting. Kommer å gjenforenes med de andre samarkelaget. Mm. Hvor har dere vært? Jeg har vært her. Ja, Vi to andre var en sviptur i Osteroth, og ja. Vi skulle gjerne hatt deg med til å hogge løs på den tingen der, og så peker jeg på beholder like. Spennende. Dere kunne kanskje sagt fra hvor dere skulle. Vi hadde det travelt, Willi. Ok. Det er problemet med å kjøre en one-shot med to spillere. Vi fikk en slags følelse fra oven at det var bare meg og Thorne som skulle ut denne dagen. Det var som en gud som snakket til oss med et oppdrag bare for oss to. Det kan jeg jo skjønne veldig godt. Av og til så skjer det. Du har jo vært med det på det selv. Jeg har jo hørt mye om denne orden dere møtte den gangen ute i skogen.
Jeg var jo ikke jeg med, vet du. Ja. Nettopp. Håvard, tok vi med noe av de soppene? Nei, jeg tror det bare brant og... Ja, det var stort sett brenning. Ja. Det er jo kanskje ikke så mye å ta med seg heller, når jeg tenker meg. Kanskje greit å holde fingrene unna. Det kan ikke være. Ja, Jona, jeg kjøpte jo to ringer forrige gang. Ja. Hadde du på et tidspunkt bare giddet og sendt meg ja. På den andre? Fordi den som jeg ga til Babatunde var jo enkel nok. Ja. Jeg skal finne den fra meg. Lyd, men det er ikke noe med hva det er. Kan jeg gjøre det var viktig, hvis ikke så. Nei, det er bare ringene som Thorne fant siste gang. Eller ja. Kjøpte. Det var veldig hyggelig. Ja. Har Willy vært med på disse trollblod-eskepad? Har hun fått med seg liksom at de har begynt å gro ut lemmer og diverse? Du har nok blitt fylt inn på mye av det, ja. Du har nok ikke sett resultatene før nå. Så brått ser du Fredrik står der. På unaturlige bein. Ja, det er naturlig. Jeg tror det var mer unaturlig tidligere. Når han bare fløyt rundt. Håvard, har du bare... Jeg har en del ringer og magiske gjenstander liggende her. Husker du kort hva han gjorde? Det var... blant annet umulig å lese alignment. Ja, det var den, ja. Ja, da har jeg. Fordel på. Da fikser jeg det. Immunitet mot Zone of Truth. Og et par andre ting. Ja. Ah. Altså, jeg kjøpte han bare fordi, åja, det var to fancy magiske ringer. Jeg har alt for mye penger. Det har du veldig rett i. Står så nå og finner frem disse ringene, eller? Altså, du har jo. Den ja, er, det, ja, da. Det poenget er bare at jeg ønsker å vite hva den gjør. Ja, okay. I tilfelle det er noen andre som har hatt mer nytte av han enn meg. Jeg kan kaste Identify på den, hvis du vil det. Nei, men det trengs jo ikke. Karakteren min vet hva den gjør. Det er jeg som spiller som ikke vet hva den gjør. Alt. Ok, sorry. Hvordan? Ja. Apropos Identify, prøvde du noensinne å identifisere denne steinen med ansikt på? Som Willy fant og fikk litt sånne visjoner som ingen andre trodde på fra? Den steinen kan jeg ikke huske engang. Dette må ha vært veldig tidlig. Det var når... Det er ikke så tidlig. Det var tidlig. Andre gang Norge var innom den ekte morgen, skulle jeg ta seg. Vet ikke om du var med da? Jo, det var du. Kanskje. Jeg kan ikke huske å ha gjort det, men vi kan prøve det nå. Ja, for jeg gikk plutselig gjennom papirene og ble nysgjerrig på et mysterie jeg bare totalt... Ligger i Discord med Håvard. Så Willy drar frem. Hæ? Ja. Willy drar frem sten med ansikt og sprekk i, så vidt jeg kan huske. Og... I det du drar den frem, så er det som en reise tilbake i tid, men ikke til da Willy fant den, men til
Ja, snøet 2 dager siden. Dette her er omtrent identisk ansikt som flere av de vesenene av stein dere var borte i vest i mer. Oh. Denne viste meg visjonen av kanskje Myva. Visjonen av kanskje Myva? Jeg husker veldig lite. Et eller annet med en tommel som ble kuttet av, kanskje? Ja. Og noen... En eller annen skog som var veldig shady. Ja, i korte trekk så var det rett og slett et førstepersonsperspektiv at nå av noen som går gjennom en skog til synlatende av stein, og deretter se en en alvefigur slåss med det som til synlatende er virket til å være Myva, som da kapper tommelen av han før mye var da forsvant i et blaff av vill. Ja. Om jeg husker korrekt. Ja, det høres veldig kjent ut. Ja. Det... Husker jeg hva jeg gjorde for å få de visjonene? Du så inn i øynene på selve... ja. Øyekontakt skulle til seg. Mellom deg og objektet. Yes, har du mulighet til å identifisere denne? Ja, jeg skal gjøre det. Så ritual cast? Ritual cast to identify. Yes, 10 minutter på det. Yes. Myva. Den steinen her, er det bare en liten versjon av de elementene vi så vest på? Den er mer eller mindre lik størrelse. Ja, ok. Så er det tydelig at det er et objekt, som at det bare er en ting som ser ut som dem, eller er det en av dem på en måte? Det... Gitt den lille, nok så begrenset tid du brukte med dem, så virker det som om det er en trokopi. Ja, ok. Og skal vi se... Identify fullføre, den er så er det spørsmålet hva er magisk og hva er ikke magisk og sånne ting. Sure, jeg vil si som sagt at den er magisk og ser ut til å være en form for you know what, gi meg en arcana check, er noe grei. Arcana check. Arcana. 27. I prosessen med identifieren så får du denne lille blaffet, samme som Willy, i det du møter øynene med denne her, og får det samme hendelsesforløpet. Og det ser ut som at, gitt det du husker og har forstått av disse personene som er født av ringvirkninger i vevet, så ser det ut som om deres egen eksistens sprer seg litt utover i vevet, og muligens er det kun et minne fra en tidligere av disse som har forplantet seg i en skalle da, til dette individet. Et minne som bare har blitt
planta og låst i denne ene steinansiktet. Ja. Ja, gjenkjenner han alven inne der? Ja, nå i prosessen når dere har denne informasjonen, så er det lett å peke ut både Myva og Hadarai i prosessen. Ja. Så virker som at det er en av disse som har sett en kamp mellom Hadarai og Myva. Og så død. Mangler Hadarai en tommel? Nei, men Myva gjør det. Gjør han det? Er dette et minne, eller er det noe som kan komme til å skje? Funker vevet begge veier? Det er deler av magiske effekter som lar deg se inn i fremtiden gjennom vevet, så det er ikke umulig. Men vi vet at Hadarai kutter tommelen til Myva. Mm. Det gjør det godt. Right. Ja. Yeah. Nå har jeg gått klipp av noen episoder, men har vi fått en forklaring på at... Hæ? På at... Jeg har fått med meg veldig lite om Hadarai, generelt. Mm. Mm. Hadarai, Fatestorn, var tidligere... ansatt av Ganda til å skaffe gjenstander og utføre oppdrag for han, hvorav en av disse var å skaffe en rakshasa-klo til denne antimagiske amuletten. Og i frykt for seg og sine, så fordufta Hadarai for å beskytte familien, og så viste seg å være fullstendig ubrukelig. Gitt hvordan det endte opp med mor hans. Ok, da er jeg med i svingen igjen. Hei. Vi har antageligvis snakket litt om dette akkurat nå, så jeg undrer på hvordan jeg reklamer med at det var han som da satte denne dæmonen fast ned i Sylvheim. Hvorfor tror du det? Kan du gjenta det du sa nå, Håvard? At jeg regner med at det var Hadarai som putter den dæmonen fast nede i under Sylvheim. Jeg tror dette er din idé, faktisk. Fordi det var tre ingredienser i den amuletten. Det var rakshasa-klo, beholder øyet, tror jeg, og dæmonhorn. Og den dæmonen mangler et horn. Ja. Ja. Så et lite problem med akkurat det. Jeg tror jeg vet hvorfor han bare lenket den fast der, og så dro sin vei. Ok. Ja. Fordi du kan ikke drepe en dæmon. Ikke egentlig. Sånn jeg har skjønt det, så hvis du dreper en dæmon, så blir den gjenfødt i helvete. Og mest sannsynlig så er den da litt sinnet på den som drept den. Så hvis du er nødt til å gjøre noe fælt mot en dæmon, så kanskje mer nyttig å bare lenke dem fast, sånn at de da ikke blir gjenfødt og kan ta hevn senere. Ah, så var det dumt av oss å drepe den? Jeg mener, den har ikke tatt hevn enda, så det kan hende at den bare ble glad for at vi slapp den fri. At den har tilgitt til oss. Men ikke Hadarai. Ok, det kan vi gjerne si fra til noen.
Så jeg kanskje greit å si fra til Hadra at han har enda en demon som har en grunn til å ha en grudge. Ja. Ja. Mm. Nei, men jeg undrer litt på denne tommelen til Baba Tunde, fordi kan hende han har fått en forbanning fra Miva da den ble kappet av. Kan jeg prøve å se om det er en magisk eller medisinsk grunn til at tommeren er litt rar? Sure. Gi meg en medicine eller arcana check, ditt valg. Avhengig av hva du har lyst til å finne ut av, hvilken av det. Ja. Jeg tror det avhenger litt av sted. arcana yeah. eller medicine. Da blir det arcana. Mm. 15. Det er ingen aura eller symbolikk eller noe sånt som hintet til at det er en magisk forbannelse til det, men samtidig så er huden og det laget som har lagt seg opp på dette såret så unaturligt at det ser ikke ut til å ha noen medisinsk grunn heller. Kan jeg prøve en cleansing touch? Ja, selvfølgelig kan du det. Er det synlig for Baba Tunde når vi gjør det? Hva er cleansing touch? Det er paladin-saken din. Ja. Nå misser jeg det. Cleansing touch... Jeg tror det er en ancient something. Hmm. Jeg ser den ikke her, men vi må sjekke det. Level 14. Ah, cleansing right. Touch. Stemmer. Level 14. Der er man. Ja, du må gjerne prøve det. Så du ser vel at Willi nærmer seg deg, og du ser vel en slags sånn lysgrønn pulserende del som svirler seg rundt hånda hennes i det hun nærmer seg deg. Er dette Gud, hva det heter? Ikke hykleri, men sånn jeg er rasende. Ja, nei, ok, glem det. Jeg kommer ikke på ordet. Men det må være en villig skapning, så ja. Baba Tunde gjør en nei, jeg må ta en religion check for å forstå om dette her er en eller en grei gud. Så gjør det. Ja. Men Baba Tunde vet jo ikke at dette blir året. Det vil han aldri kunne vite. Willi sier jo mye rart om dagen. 15. Du har opplevd mye med Bjori, med Willi ved din side. Det virker ikke som om det er noe ondt med det. Ingenting demonisk, eller... Nei, overhovedet ikke. Du, der er en mer enn avslappende effekt enn noe annet i det lyset. Det er litt som... Blir du avslappende? Ok, da strekker Baba Tunde seg etter det og møter Willi på halvveien. Så du prøver en cleansing touch. Du ser dette lyset strekke seg fra Willi sin hånd over i dette såret og spres... Er det enda mer avslappende? Det er litt som... Å få helt en sånn sårsalve, det er litt vondt i begynnelsen, så er det den der litt sånn lindrende effekten etterpå. Den fullfører, og det ser ikke ut til å ha gjort noe. Såret ser fremdeles likt ut. Mhm.
Jeg vet ikke om du gjør så mye, Willi, men du er veldig godt. Jeg prøvde å se om jeg kunne fikse litt på den tommelen. Den ser ikke helt god ut. Jeg er nesten litt glad for at dere ikke ga meg valget. Vinke litt med Hanna som mangler to fingre. Litt salty. It's okay. Men det fortsatt mer igjen. Ja, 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 vi har flere igjen. Vi har... Jeg sendte nettopp eller for noen timer og sier det går til Asher for å distribuere det langt, blant våre feltleger, men jeg kan oppdrive litt. Det er ikke noe problem. Jeg har ikke så veldig lyst til å risikere grå figre. No offense. Du kan alltid skape deg av igjen. Null stress. Hvordan visste du at det var jeg som kappte meg av første gangen? Det har jeg ikke fortalt deg. Nei, takk. Det visste jeg faktisk ikke. Men, hæ? Du kappet deg av sjøen? Hvorfor? De ble litt... Nei, dette her... Og eller tatt av vinden. Det ble litt dyre. Det var litt for mange fingre. Det var for mye press på å telle høyt. Jeg vet ikke. Det... Riktig. Savner du disse fingrene i hverdagen, Willi? Jeg har levd over 40 år uten dem. Jeg tror det går helt fint. Vil du anbefale meg å ha eller ikke ha en tommel? Nå spør jeg en som har lært å ha den erfaringen. Lærer man seg å sette pris på de små tingene ved å ikke ha det, for eksempel? Foreløpig så har jeg ikke savnet den som eget, skjønner du? Nei. Men jeg vil ikke komme dit heller. Jeg tror jeg hadde savnet tomler mer enn lillefinger og langfinger. Jeg er så redd for å bli... 80 år gammel og skulle begynne å gå med stokk og så mangler jeg tommelen fordi da er det så fort gjort at hele hånden sklir ut på utsiden, ikke sant? Men du har jo en hel annen hånd. Kan du ikke bare bytte side du holder stokken i? Hva hvis det er venstre foten som er vond og det er derfor jeg må gå med stokken i venstre hånd? Eller det betyr kanskje ikke så veldig. Du, vet du hva? Jeg tenker, nå ser vi hvordan det går med denne gråfingeren, og så kan jeg gå rundt og ha med meg litt medisin i sekken i tilfelle jeg får lyst på denne fingeren igjen senere. Høres ikke det ut som en god idé? Det høres egentlig lurt ut. Jeg kan se om jeg har en eller annen løsning oppi ærmet. Jeg skal bare se hva jeg har. Ikke sant. Vil jeg sette foreløpig på et plaster? Ja. Jeg tror han også synes dette er litt rart. Jeg synes mest det er rart at Willi, som nå har blitt mer intelligent og som så kan holde styr på totalt 10 fingre minst, fortsatt insisterer på å holde seg på 8 han trenger. Ja. Ja. Igjen, hun har levd veldig lenge uten de fingrene, og hun ser hvordan det gikk med Babatun der. Jeg tror ikke hun trenger å riske det. Det er så greit. Du, denne medisinen, hvordan var det skulle Fredrik gå for en til meg? Ja, altså, jeg om dere ønsker et par flasker, så kan jeg ordne det. Ja, så absolutt. Ser ut som du har fått nok i hvert fall. Men så kan det være greit å spare litt til våre kolleger i herren når vi skal nordover. Vi vet aldri hvordan man kan miste. Det var det som var poenget, ja. Ja, jeg vet det. Jeg bare ville at det skulle virke som ideen kom fra meg. Vet du hva, det var en veldig god idé, Babatunde. Det er jeg glad du tenkte på. Men
Har det kommet flere kuler? Ja. Går nå bak skrivebordet og tar ut en liten treeske som med åpning har fire nye av disse sylinderne. Ja, ok. Da putter jeg opp i fire av de resterende vevsteinbitene og gir videre til Babatunde, som nå har seks kuler, tror jeg. Jeg har seks kuler, det stemmer. Tusen takk for om du tenker på alt. Jeg visste ærlig talt ikke at vi hadde planlagt at vi skulle få leveransene hit. Det hadde jeg helt glemt. Men det var jo kjempelurt. Forresten, jeg hørte nyheter om at en viss død trollmann hadde blitt sendt nordover. Ja, hvilket minner meg på. Jeg har vært litt for oppslukt med det vi har holdt på med her, hvordan. Jeg har den nede i biblioteket. Den ligger i innerste delen. Biblioteket? Jeg tenkte det der, det var passende for han å bevares der. Det er jo også et sted opp å være et lik. Men ja, takk. Det passer bra. Jeg vil gjerne overvære dette, om jeg får lov til å følge med. Yes. Jeg har veldig lyst til å ikke overvære dette, men jeg har snakket litt med Biori. Er du sikker? Jeg kommer ikke til å stoppe deg fra å gjøre dette, men nei, jeg har ikke lyst til å se på. Ellers tusen takk. Kunne han at du lærte noe? Nei. Jeg er gjerne med å lære hvordan. Kan jeg ta notater til Willi, for eksempel? Hva sa du for noe? Ja. Jeg kan ta notater til Willi hvis hun ikke har anledning for å være med. Ja, det var lurt. Det kan jo jeg også prøve. Jeg kommer nok til å gjøre meg noen forskningsdater selv, jeg også. Så... Men hva er planen videre nå? Du spør godt. Jeg tenker jo, jeg har jo nevnt det før, Thorn, men det er ikke noe leiesoldater vi er et eller annet sted. Hvordan bruker disse pengene på noe? Eller vi må ikke bruke pengene på noe, men det er en mulighet. Det er jo mange leiesoldater i nord, det har vi etablert. De er jo litt utilgjengelige, men bare... Jonas, kjenner vi til om hvordan det er med leiesoldater i vær på liksom, hovedøyen? Gjør meg en history check med advantage. Det ble 24. Der er et par. Det er stort sett små bander, eller ja, samlinger, guilds, på type 8-15 stykker. Eller så er det sånne få som leies ut som sånn midlertidige livvakter og sånt, til å snakke med 4-5. Der er et par av disse gruppene i Tenferul, som stort sett tar seg og går på skip og sånne ting. Men det er ikke så mye annet enn tenferulske. Det er et par i Gernring, men der er det en såpass god vaktstyrke når det kommer til milits og byvakter generelt, at det er ikke et behov for det generelt. Det er ikke noe større organisering eller fagforening? Nei, egentlig ikke. Det er veldig sånn, det er veldig sånn frilansete. Hva man for seg selv. Hvis vi ser et litt annet hjørne, er det noen kriminelle typ mercenaries? Altså, det er alltid noen som er villige til å gjøre visse dåder for tilstrekkelig med peng. Men en større gruppe?
Ville Lassertilja kunne hyres på den måten, eller er de mer veldig med tilstrekkelig lokalt plassert? Alle kan kjøpe, skulle jeg si, men med nok, så definitivt. Altså, til, ja. Vi var jo nede i en sånn ganske shady... Vi har vært nede i flere shady barer som har vært tydelig medlem av noen sånne kriminelle grupper, har vi ikke det? Jeg driver nå og prøver å spore opp navnet på han her etterforskeren min. Ja, Geralt. Var ikke Edler også en sånn type shady bar? Eller var det mest smugling? Hva tenker du, Thorne, om å dra og oppsøke Geralt og se om han har noen kontakter? Og han kanskje kan klare å samle litt på det her og der. Det er jo dine penger, så jeg skal jo absolutt ikke beordre deg til noen ting som helst, men jeg bare leker litt med tanken på det. Hmm. Ja. Vi trenger den hjelp vi kan få, og ingenting er jo bedre enn å lete denne havnebyen, for hvis vi er heldige, så finner vi kanskje noen som er fra Syvørskoalisjonen, og kanskje kjenner til stedene vi skal, og... Ja. Vi kan jo se. Super. Er det fin... Geralt? Ja, jo, ja, jo. Ja. Mm. Den pøben, Jona, er ikke navngitt, så vidt jeg kan se her i mitt dokument. Nei, det jeg tror... Jeg skulle tenke at jeg trodde den hadde... Nå går til du har nevnt en gang. Ja, ja. Navn på pøben har jeg kalt den. Ja. Men vi... Men, ja... Fredrik som har overvært alt dette her ser litt sånn ja, vil dere gjøre det først, eller skal vi dra og la hvordan gjøre det han vil? Nei, tenker jeg hvordan først alt. Mm. Ja, det kan vi godt. Begynner å bare, nå har jeg vært så opptatt med dette her nå siste par dager, så jeg har ikke den trylleformelen klar. Så jeg kunne gjort det i morgen. Ja, vel. Da har vi mer nok tid til at jeg får fullført å bare gestikulere til papirarbeidet sitt. Jeg kan ta deg. Bare hvis du vil følge med de andre, så går det fint. Ja, ok. Strålende. Så, Geralt? Geralt. Yes. La oss gå. Så, Ja, nei, dere snakker om at hvor mye penger er det vi har igjen nå? Eller hvor mye penger er det du har, Tårn? Jeg bare tar opp noen av disse barrene. Jeg vet ikke. Jeg vet rett og slett ikke hvor mye dette er verdt. Vi holder. Har vi så tullete mye del 1000 gull til et personlig greie? Har ikke jeg allerede gitt deg en hel barre? Eller har du brukt den opp? Men ok. Ja, ok. Ja, jeg har brukt den opp. Han brukte den nok til en personlig greie, så. Ja, greit. Mm. Yes, så du blar opp et par barer? Jeg blar opp en bare. Eller han bar med et par tusen. Ja. Og så må du gange det med to. Ok. Så hver bare er verdt sånn 3000 eller noe? Ja, mellom 3 og 3500. Ja, greit. Ja, da får du to bare, da. Tusen takk. Og du vil jo personlige greier.
Jeg skal prøve å gjemme et eller annet, og det det jeg har lyst til å si. Det begynner jeg å forklare mer, så... Ja. Men jeg håper da det gagner oss alle våre, selv om det et personlig ærende. Ja, ja, helt klart. Det ikke noen prompepute eller noe slik du skal gjemme. Det ikke noe, hva da? Prompepute? Ja, den hadde kanskje ikke, ikke sånn på land. Nei. Nei, også jeg... Jeg deg om det sent siden. Har du betalt 7000 gull for å gjemme en prompepute? Nei. Så da vil jeg altså gjøre enda rikere enn det jeg trodde. Jeg har veldig lyst til å ta en insight-check og bare se om jeg klarer å se på hvordan hvor kriminellt slash moralsk uriktig det det han skal bruke pengene til. Det var akkurat det samme jeg skulle gjøre. Ja, så dere kan gjøre en hver, eller gi advantage til en av dere? Jeg tror jeg gir advantage til... Men bare før vi tar rollen, kan jeg bare få komme med innspill. Hvis han her liksom skal bedømme etikken i den, så vil vel antageligvis disse to ha ulike, både Willi og Thorne vil ha ulike etiske kompasser, så resultatene vil jo antageligvis variere. Ja, jeg kommer... Det sant, kanskje vi skal ta en kvar. Så kan dere få forskjellig input fra... Jeg bare ser for meg at dere to bare står side ved side og bare... Ja... Jeg ruller en 13. 11. Ok. Håvard driver og faller ut, så jeg hører ikke hva han sier for noe. Hva er rollen? 13. 13. 13. Willi, du har jo vært litt sånn, det er jo ikke alt hvordan jeg driver på med som har vært like innenfor for din del. Det virker litt overraskende at han driver med noe så uskyldig, men allikevel, det er sannsynlig. Sånn, det ser ikke ut som det er noe skjult motiv eller lek med ord her. Det ser ut som det er det han forsøker å formidle, at han, det, han skal hjemme noe. Yes. Men ned til Geralt da? Ja. Yes. Nå, så bare sent på kvelden, så er der der er en relativt ok stemning her nede. Der er mye nye ansikt, en del gærnring, dverger og mennesker som dere ser har funnet seg til rette med enkelte boder og eller sånne stalls. En og annen litt sånn fra nå stod det stille her fra tretsiver og byr i stemme som ser til å begynne i hvert fall å komme på god fot med en annen. Dele en øl, prøve å småsnakke litt og sånne ting. Og Geralt sitter med det samme plassen dere har møtt han før. Med et lite krus med sannsynligvis vin, samme som siste gang. Og med en liten notatbok som han sitter og blar litt gjennom og ser dere komme inn døra og har tydelig sett at dere har ankommet. Klarer du å se herfra hvor mye vin det er igjen? Nei, for det er ikke gjennomsiktig krus. Vil jeg hilse bare så vidt på tre tiver og bjør i stemme på veien inn. Og går rett bort til Geralt. Geralt. Sitter Geralt alene? Og hva tør du å gå bort?
stiller seg overfor han, og så ser han ned i kruset. Det er omtrent kvartfullt. Rabatunde er jo flink med mat. Jeg regner med han er rimelig flink med drikke. Klarer han å lukte hvilken type vin dette? Gi meg en perception check. Dette er definitivt en importvin. Sannsynligvis basert på tyngden av han, så en enten Osteroth eller syvårskollisjon import. Babatunde nikker til han, så går han bort og bestiller en flaske av det nærmeste han kan komme, denne vin her. Jeg vet ikke hva de andre gjør, men jeg tenker han tar med seg et krus til hver. Jeg bare er bare et tomt krus og sånn, til hver og sånn flaske. Ja. Det vil være cirka... her. Import 25 gull. Ja, yes. Det var bra, jeg hadde råd til det. Ok. Ser på det. Setter han på bordet. Ser på flasker. Ok. Har du plass til 4 kumpaners? Ser at folk betaler, så setter han her. Vi har en business i det, Geralt. Eller business og business, det er ikke business. Men det er sikkert penger til deg i dette, vil jeg tro. Jeg er lytterøret. Så business mellom oss i hvert fall. Kan ikke du ta deg av denne forhandlingen, Thorn, der du vet vel kanskje bedre enn meg hva du har å rute med? Kan hende. Vel, greia er at vel, du har kan hende lagt merke til at det er 4 flytende borger i lufta over byen. Ja. Og du har kan hende fått med deg at det er en ond magiker som skal stoppes. Ja, så sier så. Og vi... Det skal jo da sendes en del soldater og slikt for da å prøve å i det minste hjelpe til å få stoppa det som skjer oppe i Sjøeiers. Hva er poenget? Der mobiliseres Geralt. Kjenner du noen som... kunne vært overbevist til å bli som soldater, eller til å være med i striden, om det har vært tilbudt penger. Folk som ikke allerede er med. Under hvilket flagg? Det blir vel fremtidens flagg, og i mer sammenhet samvirkelag. Eller den forhul eller gærnring. Og ikke minst, jeg beklager at jeg har brytet om, men ikke minst tenker jeg at om du faktisk kjenner flere bander og muligheten til å forene og egentlig samle det du måtte ha kontakt til. Altså, det... En ting er å skaffe leiesoldater eller sverd som beskytter eller tar ut en keys på vegne av en annen og sånne ting. Det å få noen til å slåss for en nasjon eller en by er en smule verre. Det er litt mer selging av sin egen sjel, skulle jeg ta seg. Man offrer litt mer for en større sak, og det vil definitivt koste mer, både fra de som min side.
Alltså det positiva här är ju att det är ingenting som ska göras som... Alltså, vi vill ju inte be folk om att göra något som det kan få konsekvens. Alltså om en... om vi hade avtalat att en person skulle banka upp eller bli kvitt en annan, så ville ju välkommen ha riskerat straff eller ja, havna i fängsel, varit banka upp av vakter, stora böter och så vidare. Mm, detta är ju ja, så risikoen är en annan här. Mm. Det är väl omtrent det minst lyckliga arbete man kunde tänka sig. Kanske till och med ett hjältestatusmaterial egentligen. Mm. Men ja, betalningen är väl där ett öjda. Ja, jag vet inte vad som trängs. Mm. Det har jo kommet mye rare folk her, her til, siden i løpet av de siste dagene, disse her blomsterfolk og så dvergene sørfra, det... Ja, de er jo allerede med. Ja, men poenget mitt var at det virker så folk ligger litt mer lavt, i hvert fall av de jeg kjenner nå, av frykt for å bli gjenkjent, eller ja... Folk har jo gjort litt jobber litt rundt omkring, og det er mye, mye av de folk jeg kjenner her som ligger i skjul, blant annet fra gærendring og sånne ting. Men disse flygende sakene så er det vanskelig for egentlig de fleste av oss å holde på med vår vanlige dagsorden, om du skjønner. Jeg har ikke de mange vi kan legge inn et godt ord hos deg, mange kontakter i gærendring og så videre. Ja, nei, men altså, ja, det... alle kan kjøpes, det er jo for sånn at, hvor store armé er dere ute til? 10? 100? 1000? 100 000? Sier du at du kan skaffe alle disse? Hva kan du skaffe, og hva vil det koste? Jeg kan ikke love nok, det kommer jo veldig an på hva folk er villige til, og selv om alle har en pris, så er det jo grenser for hvor suicidale enkelte føler seg, og hvor mye stoltheten de koster. Hør jeg, gi meg et forskudd på 5000 gull, og så kan jeg se hva jeg kan få gjort. Hvis jeg ikke bringer det jeg lover, skal dere få 4 av det tilbake. Jeg synes å huske at du er en som gir alt tilbake når du ikke får la det gå over. Jo, men du må forstå, sånn som jeg sa, det er litt større sikkerhetsfare rundt dette her med å gestikulere bare mot himmelen. Der er en fare for at meg og mine kan bli oppdaget, lemlestet, torturert, drept. Ok. Av hvem da? Okay. La oss bare si at jeg har en historie med et par av de tidligere overhodene i Garnring. La oss bare legge det der. Men hva om benådning er på bordet? Sletting av kriminell historie? Beskytte dere fra hvem enn dere har tidligere problemer. Jeg får deg veldig tilgivende. Kanskje ikke, men han kan holde oss tilbake. Mm. Og vi kan i det minste prøve å overtale han. Da snakker vi med han. Her er hva som er mulig. Gjør meg en persuasion check, Anne og Håvard.
Han er ikke så verst. Okay, men jeg får advantage på persuasion check, så yay. Dette er jo... Mm-hmm. Ok, det var 28. Hey. 22. Han gir dere liksom... Jeg har jo skjønt at dere er rimelig ikke tette på, men i hvert fall du også er på Babatunde, har en viss et visst forhold til deg om ikke annet. Du kommer godt og vens med ham. Er ikke det slik jeg forstår? Jo da, han er ikke så verst når du snakker språket hans, men for mange så kan det høres ut så kødervelsk det han sier. Ja. 2000 gull forskudd og et løft om en i hvert fall forsøk på benådning fra Dane. Så skal dere få tilbake en 1000 av det hvis jeg mislykkes. Og en eventuell betaling etterpå basert på størrelsen på de jeg får. Riktig. Og bare så vi har skjønt det riktig. Det du er ute etter når vi snakker om en benådning, er det en generell benådning, eller egentlig da et formelt løfte om en benådning av alle som måtte delta? Er det det vi har ute etter her? Er det en benådning i gjerning konkret? En strykning av alle våre tidligere historier, både meg og de som måtte ha det som jeg rekrutterer til dere. Ja, i alt av byer, eller tenker du i gjerninger? De dere kan få, men minste krav er vel gjerninger og tenferul. Ja. Ja, men flott. Vi skal definitivt se hva vi kan få til. Jeg kan uansett love deg at jeg kommer til å beskytte deg fra Dane så godt jeg kan. Og også, jeg tenker det er jo greit å diskutere dette med diskresjon. Ønsker du å være anonym i dette, Hardein? Du sa jo at du har noe personlig forhistorie med noe ledelse. Er du heldigvis ditt navn dukker opp? Eller har du kanskje ikke samme navn? Jeg skulle til å si mitt navn dukker nok ikke opp der, det kan sies. Jeg tror det kan være lurt å holde meg anonym frem til... min jobb er gjort, og betalingen skal, den ordentlige betalingen skal skje. Riktig. Så vi har en kontakt. Mm. Ok. Da tar jeg opp 2000 gull, da. Han grep mot det, ja. Jeg antar det er faktisk gull, eller er det jo... Ja, dette er faktisk gull. Mhm. Ja, det virker jo allerede. Preferanser? Har dere noen preferanser? Noen som kan slåss, jeg både tenker, folk med og uten magi? Det, og så tenker jeg noen som har kjennskap til Syvøyers koalisjon, både geografisk og kulturelt. Gjerne også militært. Gjerne man har noen som har vært i her enn der tidligere, og kjenner til hvordan det er strukturert. Jeg vet ikke. Forståelig. Det er dit vi skal. Gjerne ikke folk som er litt for glad av å se lemme fyker rundt omkring. Ikke de mest nei. Psykopatiske. Nei, ikke de som er truende til å gå løs på de sivile. Ja, ok. Vi har lyst på soldater, ikke mordere. Kanskje veteraner, og de som er lydige og godt trent. En del av de, men jeg kan se hva kan vi få gjort. Det er jo, dere har jo vist dere å være gode kunder, så jeg stoler på at dere har betalingen klart meg når jeg returnerer. Strålende.
Hvor mye vin er det igjen i den flasken? Du har sett at han har liksom, mens dere har beskrevet og snakket og sånn, så har han bare forsynet seg ganske sånn generøst. Så sammen, inkludert deres ene påfyll, så er flasken kanskje en rett over en tredjedel tom, altså full. Så cirka 2/3 drukket. Ja, ok, hvor mange desiliter? Det er 0,7. Så det er ikke all verdens, okay. Men han er en relativt liten gnom, så det er jo grenser for hva han. Bare til understyrke. Men, jeg vil jo også tro at det er mye lettere å overtale deg om deg med de aller verste rullebladene ikke er blant deg som blir med. Forstår det. Nei, jeg skal se hva jeg kan få gjort. Jeg antar dere trenger de rimelig fort i et hvordan dette her ser ut til. Ja. Ja, det koster jo ekstra gitt at jeg må ta noen uforutsette reiser, men det har dere vel kapasitet til å regne med. Ja. Mm. Det skal gå veldig fint. Klitt. Men la oss bare gå opp en med det samme. Ja. For unnøy og... Effektivt. Den delen. Ja. La oss være effektive. Takk. Alle sammen. Og takk for handel. Selv takk. Du ser han i det dere forlater, så har han sånn, i det dere skal til å dra, så tar han liksom demonstrativt tag i flaskehalsen og liksom drar han mot veggen og setter flasker sånn 10 cm fra veggen. Litt sånn, den er min nå. Jeg tror han måtte dytte han ut av reach, så han ikke bare... Nei, han bare drar litt sånn, det er litt mer stress for dere å få tak i han. Ja. Ja. Jeg tror det går helt greit at du beholder den. Jeg så på den som en del av betalingen, jeg. Ja, Vi ser oss. Da går vi mot deg. Erfaringsmessig, Jona, er deg en morning person eller en evening person? Deg virker til å være en... Inntrykket ditt er at Dein er en dritig tid på døgnet, så lenge du er en jeg holder kjært person. Ok. Eventuelt ikke holder kjært, da er det motsatt effekt. Mm. Hvor vil vi finne Dein på dette tidspunktet? Det er for så vidt lett å finne han. Han har... et litt utspørring hos blant annet Kilian, og de så har han fått et rom på Skjoldhøyden. Ja, riktig. Er dette noe vi har fått beskjed om, eller bare noe vi skjønner? Rimelig fort får dere beskjed om det. Ja, riktig. Før vi forlater puben her, så vil jeg kjøpe med meg en flaske av Dines favorite poison. Ok. Ja. Det vil jeg regner med at jeg har festet med han før og vet hva han drikker. Cirka stryk en gull. Vel inne så blir dere det begynner jo å bli ganske sent, så dere blir eskortert av en av vaktene, som ser til å være tenfrulsk.
inn på skjoldhøyden og inn til et rom i overetasjen der der en ja når dere kommer inn så sitter Dane litt sånn krøka over et bord med hvor det står en enkel lanterne og lyse med et par grove pergamentdokumenter. Hva er verden? Hva skyldes denne her for noe? Det var bare tunnet av frem drikkevaren han kjøpte på puben. Hva er det nå jeg må gjøre for dere? Grabbe tag i flasker. Det er alltid noe. Vi hadde en tanke om at det ville kanskje være mulig å få fatt i noen ekstra sjeler som enda ikke er rekruttert. Så vi snakket med en litt lyssky person i byen. Og spurte om det kunne være noen som ville være interessert. Og vedkommende sa det at eller villig forstå vel det at om det var noen som kan hende var litt redde for deg personlig og for lovens lange arm i Gerndring, så kan hende de kunne vært tilgitt om de vært med nord. Vi spesifiserte ikke psykopater, ikke noe med grusomme og lange rulleblad. Ikke banditter, men mer litt ukonvensjonelle personer, slik som meg selv, om jeg for eksempel hadde vært uheldig og blitt pågrepet for noe av alt det tullet jeg har gjort. Hva er det for noe tullet du har gjort nå? Det er jo av og til at man hamner i kasjotten for dumme, rare ting som rett og slett ikke burde være forbudt, men det har skjedd med oss alle, ikke sant? Fortsett. Fortsett med hva? Jeg er ferdig med argumentet mitt. Mm. Det som vi skal frem til her er jo at argumentet døde helt. Det som er viktig å ta med seg er at vi trenger flere folk, og vi er nødt til å vinne denne krigen. Og hvis disse er såpass kriminelle som du antar at de er, så kommer de til å fortsette å gjøre kriminelle ting, og da kan du fucke dem etterpå. Vi trenger folk i denne krigen, hvis de er villige til å gjøre godt for seg. Hvorfor skulle vi nekte dem det? Så det du utnytter er at jeg tilgir dem for det som har skjedd, og lar dem stikke av med tjuvegods og eventuelle rare blikk og sånne ting, men hvis jeg tar dem igjen, så kan jeg gjøre hva jeg vil med dem. Jeg tror kanskje du skal se dette som en mulighet, Dan. Du vet, du kjenner jo min familie godt. Og du kjenner da godt til at min familie har lagt godt til rette for diverse lyssky-virksomhet på havet, fordi der er ikke den lyssky-virksomheten like lyssky som den er her på land. Så jeg vet at du har erfaring med å samarbeide med folk som har sine egne lover, litt, ikke sant? Litt velvillig, ja. Og man kan godt alliere seg med en nabo som ikke har akkurat de samme lovene som en selv. Så lovet er jo egentlig en ganske arbitrær konstruksjon som resultat av et slags sosialt mønster. Hva som er kriminellt i en by er kanskje fullt lovlig i en annen. Så jeg tror rett og slett at dette kan være starten på noe nytt, et samarbeid med disse ressurssterke jyplingene som har tenkt å bidra, ikke sant? Jeg tror det helst er det at disse får en ny sjanse. Det å
Jeg vil tro at det lever et kriminellt liv er veldig stressfullt, og vil sørge for at disse er holdt utenfor samfunnet og det gode selskap. For, muligens for resten av livet sitt, om de først har begynt. Så om de får en sjanse til å starte på nytt, at er det da helt sikkert at de vil fortsette med det livet de allerede har levd? Det er slett ikke sikkert. Altså, jeg er et levende eksempel på at hvis du gir noen en sjanse, så kan de gjøre mer godt enn de kunne gjort ellers. Hvis dere tre gjør meg en persuasion check. Dang. En 25. 15. Så det dere sier er at jeg skal benåde disse kriminelle tjuvene og morderne og la disse og la dette og la dette her la dem her komme tilbake igjen, bli en del av Gerner-samfunnet eller Temfarul, og så la dem få bruke blodpengene deres på som en ærlig person, som deres egne opptjente penger. Ja. Ja, til å styrke økonomien, ikke sant? Blant annet, ja. Så lenge det går tilbake til byen, så ser jeg ikke et problem med det, men når jeg får en liste over dem som skal benådes, ser jeg dem gjøre noe galt og gå fra den smale stien en gang til, så kommer ikke jeg til å være veldig tilgivende. Jeg skal være villig til å gi dem en sjanse. Jeg skal tilgi, men jeg skal ikke glemme. Ja. Det må se helt ypperlig ut. Det er akkurat det man skal tilgi, men man skal ikke tilgi inn i evigheten. Er dette en ordre du kan gi resten av de du har ansvar for? Har jeg gitt en ordre, så er det en ordre. Eller trenger vi å ta denne samtalen til alle andre også? Nei. I hvert fall dem i min region skal få vite at disse her med frie folk. Klart. Er dette noe vi kan få skriftlig, eller ditt tag på, bare så vi kan ta det videre? Han strekker seg etter pergament, og drar ut en liten flik av det. Ser litt på det. Drar ut en penn, skribler ned en signatur på dvergisk. Tar opp papiret, ser litt på det. Bretter det sammen, hiver et fort seil på det, gjør det. Tusen hjertelig takk, gamle venn. Dette blir ikke glemt. Apropos hvordan går det, apropos det med å glemme, hvordan går det med han, broren din? Broren min? Nei, det er et trist kapittel. Ja, jeg har noe, det skal noe være sagt at jeg har aldri helt likt broren din. Han har jo hatt sine karismatiske øyeblikk, men det er jo trist å høre at han er borte. Ja. Borte? Har jeg feiltolket noen? Ja. Ah. Du har ikke fått med deg. Vi trodde aldri at han helt på at han var død, men han lever. Og han, for min del, så må du gjerne ha en svær etterlysningsplakat etter han med ønsker levende, død om nødvendig.
Lov ingenting. Ja, jeg skal se hva jeg har fått gjort med det. Stor belønning. Stor belønning. Men advarselen om hvor manipulativ han er. For min del trenger du ikke å ha mitt navn med på den plakaten, for... Nei, ja. Du er ikke som bror din, det skal være sagt. Eller... Du har ikke det verste av bror din. Nei, jeg skulle til å si det er det største komplimentet jeg noen gang har fått, så det setter jeg stor pris på. Ja, ja. Drikken er til deg, Dein. Tenk meg det. Kos deg med den. Nei, nå kan jeg faktisk drikke. Jeg klarte ikke helt å drikke opp i de der fartøyene. Altså, det var greit nok når de fløy, men når vi kom her, så begynte det å blåse så fælt og gynge, og nei. En ting er å vende seg til sjøsyke, men hvis du er oppvokst på land sånn som deg, og så skal opp, da er det fort at luftsyke kan komme, tenker jeg meg. Du sier noe der. Ja. Men ja, du har kan hende fått med deg at Villa Oceania har blitt senket. Ja. Ganda gjorde det selv. Fordi han er helt paranoid. At han gjorde. Du vet veldig godt, Dein, at det er den eneste måten å senke villaen på, mener jeg, er at du gjør det selv. Så bror din har tatt et av de største ingeniørkunstene som Gernring og Omein har gjort, og bare lagt ned i bunnen av havet uten så mye som... Vet du hva, nå fikk jeg akkurat litt mer forakt for broren din her. Ja, nei, jeg... Sammen med flere hundre mannskap og drit min mor. Drit i det, det viktigste her er... Hva skal vi med? Unnskyld. Det kommer litt fort ut. Jeg mener, det beklager jeg. Men dette her med... så mange år med ingeniørkunst bortkastet. Du, frykt ei, Dein. Jeg vet at dette her er et ikon, det er et symbol på ingeniørkunst, det er generasjoner, det er forente byer i mer. Det er så mangt. Men vi vet heldigvis hvor det ligger, og det vil gå an å heves om vi er mannsterke nok, og om vi har en god plan. Dessuten så er det så mye metall i det skipet der. Nå får vi tak i den, så skal jeg... Byer og språket vil ikke råtte bort. Da får jeg tak i den trufsen av min bror du har, så skal jeg få den til å heve det selv med. For hånden. Han evner jo ikke å heve det selv. Ja, det burde han, eller så får han med meg å gjøre. Nå er du irrasjonell, Dein. Er det? Han greier jo ikke å heve den selv. Han er... Planke for planke. Det eneste han er flink... Planke før planke. Metallbit før metallbit. Det er vel det at du ønsker å se han prøve, er det ikke det, Dein? Nei. Nå må jeg nesten be dere om å gå før jeg eksploderer her inne. Absolutt. Beklager dem, og jeg prøver å ikke la sinne gå til hodet over på meg, spesielt i en tid som dette her. Men du, Dein, før vi går. Er det noe kart i dette rommet her, eller et sjøkart eller noe sånt? Ja, det er et, hva skal jeg si, litt lignende det som dere har fått uttelt. Oversikt over byen og syvårskollisjon. Hvordan er det med Babatunde går bort, og etter det han kan om sjøen og landemerker og sånt, så prøver han å sette et kryss på koordinatene der han regner med vil han ligge, eller der vi var. Ja, lett nok. Her ligger det, Dein. Vi trenger ikke å skrive hva det er, men du vet det i hvert fall. Ja, det... Gjør med det du vil, og gi det nytt liv hadde ikke vært så dumt. Derfor du har tusen takk for tålmodigheten, så må du kose deg med dine prosjekter, og så håper jeg at du klarer å holde lynten og ikke eksplodere fullstendig for din egen del.
Ja, nei. Man må vel spare på energien til det virkelig gjelder. Nei, dere får ha en god natt. Altså... Ja. Vinker dere litt ut. Så da har vi benådning fra Gernring. Men trenger vi også en benådning fra Templarud? Det var jo ønskelig at vi skulle prøve i det minste. Men jeg vet ikke hvem som kan gi noe sånt her i byen. Blir ikke det Kilian? Har du ikke en sånn sjef for garden som vi har snakket med tidligere? Jeg husker aldri hva han heter for noe. Jeg tror kanskje jeg har det her. Det er ikke Asher, er det det? Jo, er det ikke det? Asher tok over for Corrin. Ja. Corrin var der, Anders. Ja. Nei, Correl var det vel. Correl. Correl, ja. Militær ansvarlig. Det er riktig. Det stemmer. Men Asher tok over for han litt... Han kom seg ut av skjulet sitt, skulle jeg si. Men Asher, er det ikke den dummeste å forhandle med, er det det? Det tror jeg virkelig ikke. Ja, men dere høres ofte mystisk ut, da gjør vi det. Yes, det er bokstavlig talt 3 dører borte ved. Og så en liten... Hva er det? Litt sånn, du ser Asher i en slags sånn slåbrokkete sak. Sånn halvveis knyttet i en sånn... Er ganske splittet sånn langs midten. Går heldigvis så, sånn at han dekker den nederste delen, men han er ganske djupt køtt på overkroppen og ser litt på dere ser. Og sånn, så vidt bak der han har åpnet døra, Isabel litt sånn opp fra sengen og ser litt bortover på dere, litt halvgroggy. Er vi veldig tidlig ute, eller er vi veldig sent ute? Sent. For det første, la meg si hvor godt du ser ut, Asher. Så kan du ta et trinn ut fra rommet ditt her, så kan vi lukke døren og la fruen hvile videre. Ja, hun har sikkert godt å høre det dere har å si, hun nok. Vil jeg bare liksom løfte litt på øksa, sånn at Isabel kan se hvordan den ser ut nå. Hvordan ser den ut nå? Ja. Har du lyst til å lese beskrivelsen? Ok. Så Kordor en gang var en nok så vanlig øks med litt sånn runer inngravert langs for å beskrive seg magiske potensialet, så er mye av det endret. Midt på øksehodet så er det nå en tror jeg brukte, det er vel cirka pingpongball eller litt større, smaragd. Jeg tror du sa Marie-kjeks størrelse. Det kan godt stemme at det var. akkurat for å bruke beskrivelsen, ja. Størrelse, jeg sendte vel den til deg, gjorde ikke det? Skal vi se, jeg finner det. Smaragd som står midt på. Og... Nei, gjorde ikke det. Jo, der, ja. Jo, jeg har den faktisk her. Ok. Vil du at jeg skal lese den? For alle. Ok. Det er jo din øks, så... Yes. Dette er en endring som skjedde etter at jeg kom tilbake fra min kultfinne-mission. Yes. Selv om dette våpenet en gang gikk under navnet Isabels rettferd, er våpenet så godt som ugjenkjennelig etter at Biori la sin velsignelse over det for å markere Willi som hennes stemme på det materielle planet. Rundt stokken som holder øksehodet fast, slinger det seg nå en sølvtråd som nærmest skinner opp midten av øksehodet, hvor trådene
liksom røtter leder til en stamme i form av en 5 cm diameter stor smaragd. Den nedre delen av øksa har svartnet og tar mønstre av en barskog, mens den øvre delen er en stjernehimmel av små juveler som danner stjernebilder bundet sammen av sølvtråden. Hmm. It looks fancy. Isabel ser litt på meg. Okay. Bare sånn synke ned i puter igjen og bare gidder ikke nå. Isabel, la oss nå bare spørre deg, har du godt av å høre det vi skal snakke om? Er dette om det som kommer til å skje i løpet av de nærmeste dagen og uken? Baba Tunde tar et trinn inn på rommet. Du ser i det du liksom prøver å skrede inn, så tar Asher bare liksom demonstrativt tar døra litt igjen for deg. Jeg tror Willi også tar tak i bak i buksa på Baba Tunde og holder han tilbake. Det har det. Årsak at vi er så sent. Asher, jeg hører helt fint, bare la døra stå litt åpen. Ok. Går ut forbi og lar det være glipa i døra. Ja. Hva er det for noe? Vi hadde en tanke om at det kan hende, ja, det er fælt når vi tenker. Det kommer ingenting godt ut av det. Du har helt rett. Det er derfor vi må være 4, fordi hvis vi hadde vært 1, så hadde vi ikke tenkt lenger enn til dørstolken en gang. Ja, altså, bare disse tankene vi har, så fikk vi jo drept en drage. Så, ja. Tankens kraft. Det var vel mer, det var mer en øks gulblok. Og et sverd, men... om du insisterer. Men vi fikk det til, takk og være tankene våre. Uansett, denne tanken har ingenting med gulblokk å gjøre. Det har å gjøre med at det kanskje finnes noen ubrukte ressurser som kan la seg bruke om visse forutsetninger gitt. Som, vel, det er noen lysky elementer i og hvis vi ser bort fra de mest psykopatiske, eller fra psykopatene og de med lengst og fælest rulleblad, så er det kan hende noen av de som kunne latt seg overtale til å bli med i denne krigen. En tidligere hederlig gjeng, vil jeg si. Og la meg bare skyte inn at vi har hatt en fruktbar samtale med naboen din nede i gangen her. Ja. Han er en ålreit kar. Det skal han ha. Litt hardslående, men egentlig ganske grei. Ja, så den er jo da at det er nokre som er villig til å bli med. Mulig om de kan få en benådning. En benådning? Dane har jo da. Ja, ikke for folk med alt for lange rulleblad, eller helt mer, vel, jeg vet ikke hva, men... Ja, er poenget da at de skal bli en del av våres rekker, da, eller hva er... Ja, i alle fall i kampen nå. Mm. Og det som driver de da skal være benådning og gull og grønne skoger, er det sånn? Og gull, jeg kan ikke gi deg noe som helst av grønne skoger. Gullet, det betaler vi. Så dere tar det på deres regning? Ja. Det er en ny regning. Det har gått henne villig kan gi de grønne skoger også. Det er det sikkert hun ikke vet best. Ja,
Det, jeg skal gjøre mitt beste. Og det er jo mulig at noen av dem faktisk vil bli integrert i samfunnet. Mm. Ja, nei. Og med litt færre folk får vakten å jage etter, så vil jo livet etter krigen kan hende ikke bli så stresset som det ellers. Ja, nei. Det høres jo egentlig greit ut, det mener til mindre. Mer å gjøre, det mer, kan jeg, mer tid kan jeg bruke på mer viktige ting. Ja, og om de vært med oss nå, så slipp du å bekymre deg for at de er her. Jeg ser poenget ditt. Dette var noe jeg ikke tenkte på før nå. Denne tanken var langt mer genial enn jeg trodde. Ja. Vi får gå og presentere det også for deg i etterkant. Nei. Nei. Forklar over ideen. Vi blir alt for sent ut da. Dessuten, Dein, har du tenkt at dette er en annen fordel med det du har sagt? Jeg skal... Jeg skal sove på det. Jeg skal tenke litt på det og snakke litt med Isi om det også. Hun er rett der. Ja. Issi, hva tenker du? Ja, dere skal få lov til å tenke. Issi, ja. Hva tenker du? Bare nå umiddelbart der du ligger i skjengen. For det første, aldri si det til meg igjen. For det andre, jeg er enig med Asha, dette er noe som vi faktisk må tenke litt på. Vi kan ikke bare si det med en gang. Okay. Fair nok. Men takk for tida. No, ha en fortsatt god natt. Ja, takk for det. Ja. Eller... La oss slutte. Nei, glem det. Vel, får dere for god natt. Og... Så ser vi i løpet av de neste dagene. Sannsynligvis for på et strategimøte eller noe sånt. Mm. Takk i like måte. God natt til deg. Han er litt sånn bare så vidt kom, åpne sånn at han så vidt kommer seg inn og ta døra. Ikke aggressivt, men mer sånn bare sånn for å forsikre at han er igjen. Ja. Det jeg måten han døra på for meg til å tenke at det kan hende var bra for oss at vi ikke fikk sett hva det var som var der inne. Så ja, la oss. Ja. Yes. Sure. Ja. Er det noen flere vi burde plage nå på natten, eller? Jeg har en liten tanke. Ja, som er sikkert. Burde vi melde den foreløpige seieren til Geralt? Ja. Ja, da vet han at her er det absolutt vann på møllen. Skal jeg sende ham en melding? Uansett om Tenfarul skulle si nei, så er jo faktisk en benåning i gærning verdt ganske mye i seg selv. Da kan du flytte dit eventuelt. Ja, send gjerne en melding, Willi. Det vil jo være det absolutt enkleste. Yes. Willi tar frem herpen sin og sender en kort melding. Hei, Willi her. Dane er on board. Jobber med saken videre. Ja. Litt senere så får du fra. Ja, den er grei. Jeg har begynt å se hva jeg kan få gjort. Kom med godt av gården og ikke leite etter meg. Han var med en gang fikk 2000 guld, så reiste han. Han fikk 2000 guld, så han stakka. Hadde du også en idé, Vodan? Jeg synes du sa at det var noe du ønsket å gjøre. Ja, jeg skal ut og handle litt, tenkte jeg.
Nå? Jeg trenger en del juvelstøv. Ja, da må du finne noen lyssky butikker, for det er ikke så lyst ut, ja. Hva slags juvelstøv? Det meste, egentlig. Diamant, smaragd, rubin, safir. Jeg trenger litt av hvert. Men jeg trenger litt store mengder. Trenger ikke du ideer for å bringe folk tilbake fra de døde? Nei, det har jeg faktisk diamanter til, men jeg har 8 doser diamantstøv. Hva er en dose med diamantstøv? Du vet det ikke. Jeg har fått beskjed om at jeg har 8 doser diamantpulver, sølvpulver og gullpulver. Du husker ikke hva spill det er du bruker, som bruker det? Er du sikker på at det faktisk er diamantstøv og ikke dop? Jeg husker ikke hvor jeg fikk det hen, så hvem vet? Det kan være mye forskjellig. Hvor farlig er det å sniffe diamant? Er du villig til å bruke en dose på å sniffe? Ja, det er sannsynligvis til... Nei, vent. Basert på det jeg ser her, så vil jeg si at en dose er ca. 100 gull. Så 800 gull verdt. Ja, det var en grunn til at jeg ba om 2 platen av Bajatorn. Jeg trenger 5000 gull verdt med støv. Ja. Jeg vet ikke engang om det er noen butikker som har så mye av det, men går an å prøve. Vet vi om det er noen butikker som selger sånn stuff i tempel? Gi meg en investigation check. Vil ikke akademiet ha et lager av spell components? Investigation or history for deg, hvordan? Investigation var 20... Skal vi se 20... Herregud, hvor er jeg har investigation da? 26! Ja. Du visste om en rimelig bra butikk for spell components, som var en av de som ble destruert når... Lorimer, gjorde inntog. Men, så klart. Som vil jeg si, akademiet har en del lager og materielle komponenter som man kan søke om å få innvilget adgang til. Ja. Ja, ok. For da tenker jeg at jeg prøver å ta meg en tur til Fredrik og spørre han. Så... Var det noe mer vi skulle gjøre i kveld? Jeg har hatt en lang dag. Jeg tror jeg bare går og legger meg. Jeg blir med deg, sånn, hvis det går bra. Ja, vi har vel rom ved siden av hverandre. Dere har rom ved siden av hverandre i akademiet. Er det noen butikker som fortsatt ville hatt åpent? Tenker spesifikt på Scrolls? Lignende. Scrolls er vel mye i samme gate som dette støvet. Det er sannsynligvis akademiet som ville hatt det. Ja, ok. Da, hvis du ikke har noe imot Wodan, så blir jeg med deg. Jeg har et par ting jeg kunne trengt. Ja, så klart. Yes. Bob og Tunde, har du noen ønsker, eller? Nei, jeg skal gå og legge meg. Så vil jeg, Wodan, dere rett og hvert ønsker velkommen av en...
en half-elf som står der med litt sånn, du ser blonde, sånn begynnelsen på en, det ser ut som han prøver å gli litt mer inn med å gro det som minner om i hvert fall et skjegg. I akademiuniform og sånne ting. Ja, god natt. Hva kan jeg hjelpe dere med? Fri tilgang til lagret. Vi betaler for alt vi tar. Fri tilgang? Ja. Og hvem er det som krever tilgang til dette her, da? Willy Bjørk, jeg bygget opp denne byen. Hvordan var med å drepe skyggedragen som ødela halve byen, som er grunnen til at jeg kommer hit i stedet for å gå og handle et annet sted? Gi meg en persuasion eller intimidation, deres valg. Jeg er ganske skjeit på begge to. Oh well. Hvilken av de? Ruller vi en hver? Men dere velger selv hvem, hvilken. Sett okay. Persuasion. Og jeg hadde tenkt å gå på persuasion også, men jeg kan si 17 intimidation da. Okay, ser litt over dere. Altså, dere må fremdeles gitt at han gir liksom et lite blikk over deg, hvordan jeg antar du har en historie med akademiet, og det er jo selvfølgelig en viss redusert pris på sånne varer for deg. Studentrabatt? Ja, på sett og vis. Vi har tømt ganske mye avlagere på grunn av erketrollmennene skal ha nok de som verner trollmennene i hæren skal ha det, og ja, så det er ganske skrapt for øyeblikket, men hva er det dere utgitter? Jeg er ute etter scrolls. Jeg må ha noe litt mer spesifikt enn da. Er det tomme? Er det fylt? Og i så fall, hva for en formel? Fylte. Veldig gjerne Revivify. Og Fireball. Det er det var en interessant kombinasjon. Jeg mener, så lenge du ikke tar feil scroll, så går det fint. Å nei, jeg skal hjelpe deg. Ja. Aller helst mer enn en Revivify, hvis du har. Jeg skal se hva jeg har. Jeg vet at den er en av de vi bruker mest av, men jeg skal se hva vi har. Og du? Store mengder med juvelstøv. Har noe å si hva slags juvel? Jeg må ha en av hver. Diamant, smaragd, rubin og safir. Men så lenge jeg må ha litt av hver, men så lenge totalen er 5000 gull, så har det ikke så mye å si hva fordelingen er. Ja, det er betraktelig lettere om du, enn om du skulle ha 5000 hvert av en av de, så det tror jeg skal klare å oppdrive. Gi meg et litt øyeblikk, og han går bak til et rom som er stengt av en dør. Og etter en 3-4 minutter så kommer han ut med 3 ruller som han setter på bordet, og en 7 poser i varierende størrelse, men som viser seg å være da disse 4 juveltypene i forskjellige mengder.
Jeg tror dette her skal være cirka det du trenger. Kan jeg ha gått litt over, men ja. Ja. Det går helt fint. Jeg hadde planer om å gjøre det samme. Bare drar frem da disse to barene med platina og bare legger det på benken. Da skal dere få dere begge. Og legger det vekk. Så Anne, du har to Revivify og en Fireball. Jeg må bare beklage på mangelen på ruller, men det var det de hadde igjen. Nå, det er nå har supert. Alle fått det de trenger, så studentene er fullt i gang med å skribere en ny, men vi kan ikke ha de som slavearbeidere heller. Det skjønner jeg. Hvilket level er Fireball? Yes. Var det noe mer da, eller? Nei, dette var akkurat det vi trengte. Yes. Takk skal du ha. Nei, ingen problem. Takk. Lener seg litt inn til å lukke opp en liten bok. Og jeg ser noe med mens dere går for kvelden. Har dere noe mer dere skal gjøre? Jeg vil bare på vei i seng banke på Baba Tundres dør. Kristian? Med mindre... Ja, hvordan vil jeg snakke med Willi? Da kan dere eventuelt ta det på veien. Ja, men vi går sammen tilbake, så... Ja. Så Fireball? Ja. Jeg fikk prøvd det en gang. Tenkte dette var jo brukbart. Det er sånn alle begynner den første gangen du blir level 5 wizard. Bare sånn, dette var jo ganske gøy. Jeg tror bare det jeg tenker er at hvis vi skal inn i en krig, så er det greit å ha våpen og angrep som gjelder for mer enn kun ett mål, selv om det kanskje kunne Arlon vi slåss mot. Jeg mener, det høres jo ganske nyttig ut, men jeg er bare litt overrasket over at du går rett for total destruksjon. Noen ganger er det det som må til. Hvorfor har du problemer med måten jeg bringer folk tilbake på? Jeg antok at du skjønte hvorfor? Nei, for meg så gir det ikke mening. Nei. Ja. Skal jeg forklare hvorfor jeg ikke synes det gir mening først? Det kan du godt. Så du følger Biori, veveren? Ja. Ja. Så altså veveren, altså guden for veve. Ja? Ja. Ja. All magien jeg holder på med er også vevbasert. Jeg har studert i flere år for å vite hvordan jeg skal manipulere vevet for å manifestere magiske effekter. Og nekromanti er en del av det. Akkurat på samme måte som Evocation, Abjuration, Fireball er. Og du har også hva er det for noe rejuvenation som får folk, bare bringer faktisk folk tilbake fra de døde. Som da er, jeg antar, direkte godkjent av Biori, eller om du kunne ikke gjort det hvis hun ikke var ok med det. Der du da drar en sjel permanent tilbake
så vil jeg bare låne essensen I en periode før den da forsvinner igjen. Og jeg antar at eftersom jeg gjør dette via VV, så vil ikke sjefen på VV latt det skje hvis du ikke var ok med det. Jeg tror det et nøkkelord som du tok opp. Du manipulerer VV. Det... Ja, magi tapper inn I vevet og rører ved det og tar energi fra det for å bruke det I en mer eksplosiv, tydelig måte enn slik det eksisterer fra før av. Men nekromantikk... det setter vevet på pause. Det som med vevet og der kraften og det livgivende I vevet ligger I bevegelsen, det I det naturlige livsløpet. Så selv om jeg har mulighet til å gi liv, ja. Så det på en lignende måte som mat gir liv, som tid gir liv, mens nekromantikk å gi liv I feil retning og stjele, lure liv vekk fra om ikke Beori som veveren, så fra andre som har tatt over den energien når noen dør. Det Men alt samme, I bunn og grunn så jo alt bare en forflytning av livskraft, det ikke det? Men det skal ha en retning. Det skal ha en utvikling, ikke et stoppested før det forsvinner. Ikke lånt tid, ikke... noe som ikke helt levende eller helt dødt, men en mellomting, en halvveis her, halvveis ikke. Det jeg tror sikkert at hvis jeg visste mer, hvis jeg forstod mer, hvis jeg visste teorien, Hvis jeg lærte det på en helt annen måte, men jeg har veldig få linjer jeg drar I sanden. Men dette en av de viktigste for Beori. Det slik hun lærte meg opp, og jeg har ingen grunn til å tenke på det på en annen måte. Jeg har ingen grunn til å skulle skifte mening Bare fordi at jeg anser deg som en venn, og det gjør jeg. Men det betyr ikke at jeg synes det du gjør mindre unaturlig, eller mindre galt. Og jeg tror det jeg skal frem til at det ikke galt moralsk sett, det bare galt naturlig sett. Visste du at jeg kan bruke nekromanti til å helbrede skader? Jeg har sett deg gjøre det. Og
Det er ikke like effektivt som måten du gjør det på. Fordi igjen, jeg kan ikke bare tilføre livskraft på lik måte, bare skape liv på samme måte som du gjør det. Jeg er nødt til å... All magien jeg holder på med er det er en ligning. Det er ting må være balansert. Så hvis jeg skal helbrede skader på en person, så den negative biten der er nødt til å bli overført et annet sted. Så på samme måte så tror jeg hvis jeg synes noe fra mitt synspunkt, fra måten jeg har lært det på, så er det du driver med mye mer unaturlig enn det jeg holder på med. Fordi måten du bruker magien på, det er ingen balanse der. Det er bare den positive siden av ligningen, og jeg det skal ikke gå. Ja. Så klart, når du da... Men kan du ikke se at det er en positiv ting uten den negative, det er et signal på at det jeg gjør er rett, at det er den riktige måten å gjøre på, at den ikke har ulemper. Jeg jobber på siden til det guddommelige, mens du jobber mot den. Du gjør det som de ikke-gudelige ikke skal kunne gjøre, og derfor går det galt. Og jeg tenker at hvis du ser hvor mye negativt som kommer ut av det lille å skulle hile noen, hva tror du da det negative som kommer ut av å skulle bringe midlertidig liv er? Fører du da til midlertidig død? Hva? Det er jo akkurat derfor jeg ikke kan eller har brunget folk tilbake fullstendig. Fordi de er begge delene samtidig. Det er midlertidig liv, og det er midlertidig død samtidig. Og jeg føler også at nøkkelordet der er at det er midlertidig. Som leder meg inn til det neste jeg hadde lyst til å snakke om. På et eller annet tidspunkt så er vi nødt til å ha en samtale om Sylvheim. Siden jeg tror vi har ganske like meninger om den byen. Absolutt. Jeg mistet litt besinnelsen når jeg så hva de hadde gjort med Tyrle. Men det tror jeg du gjorde også. Ja. Det var... så... Jeg har en del mørke tanker om hva vi burde gjøre med Sylvheim. Men det kommer også veldig an på hvordan de stiller seg i forhold til den pågående krigen. Fordi magien deres og magien de har brukt er feil. Fordi de har funnet en permanent versjon av det jeg holder på med. Jeg er enig.
Jeg synes det ser like ut som det Arlon holder på med. Sylvheim må definitivt gjøres noe med. Men jeg tror... Jeg tror ikke det er riktig å gå inn med mørketanker. Jeg tror ikke det er riktig å gå inn med tanker om å skulle destruere alt og legge det til grunne for å bygge opp igjen. Jeg er enig at noe må gjøres, men jeg tror dette er noe som må snakkes igjennom. Men når den tid kommer, så er jeg med deg. Så bra. Og med det så har kommet dere til sovekvarteren deres, så står nå Vilja har vel stoppet sånn halvveis ut forbi døren til Bobo Tunde. Banker stille på. Hun hører fra innsiden. Hvem det er? Bobo Tunde, det er meg. Det har noe jeg trenger å gi deg. Billig. Bobo Tunde går bort, så låser han opp. Billy bare stepper akkurat innenfor døren, lukker den bak seg, og så tar hun ut en av Revivify-scrollene og en av de diamantene som trengs for å bruke den. Legger det litt sammen, gir det til Bobo Tunde. Neste gang jeg stopper opp og enten ikke kan eller ikke er villig til å gjøre det som trengs, da kan det hende du trenger denne. Det som trengs. Hvis du ikke hadde brukt den scrollen, sist gang så hadde jeg mistet en av de få vennene jeg har. Riktig. Og jeg kan ikke garantere at jeg ikke kommer til å gjøre en feil igjen. Og jeg kan ikke garantere at jeg kommer til å være der neste gang. Og jeg kan ikke garantere at jeg ikke går i bakken. Så jeg tenker det er uansett en veldig god idé at en som har vist at han har en dømmekraft som kanskje til og med noen ganger overstiger min egen, også har muligheten til å ta de viktige beslutningene. Yes. Det var det jeg ikke måtte på. Eller, du har jo rett. Det er jo ikke så ofte jeg tar feil her. Neida, jeg bare tuller. Men... Jo, du, jeg setter stor pris på tilliten. Da vet jeg kanskje litt mer hva som møter meg neste gang noe sånt skjer, og jeg ikke får det rett igjen. Takk, det skal jeg huske. Ja. Er dette den samme som sist? Jeg er ikke god på slik som dette. Ja, det er den samme som sist. Den, Godt. Yes. Ja. God natt. Sov godt. Willi går litt sånn forlegent ut døra og går og legger seg. Bobo Tunde roper denne. Billy! Ja? Du er egentlig ganske god. Smiler litt for seg selv mens hun går og legger seg. Bare legge inn kort. På en scroll så trenger du ikke materialkomponentene, for de allerede er lagt inn som en del av scrollen. Så du har fremdeles den diamanten. Hey! Du har den til meg. Jeg vil si som sagt,
Vil jeg hadde visst det. Hvis du vil det. Vil jeg hadde visst det. Ok. Hvis du vil hadde visst det. Men ja. Willi, du kommer deg i seng. Hvordan er du ferdig? Du er mute. Sorry. Jeg hører at Vodan sitter og skravler med seg selv utover kvelden. Mm. Yes. Og en etter en så finner søvnen dere, og natt blir etter hvert til dag, men den dagen kommer til etter en liten pause på 10-15 minutter. Jeg kjente jeg trengte den nå. Så vi er tilbake om, ja, 10-15 minutter. Med kjørest. Ja, gjerne. Yes, og velkommen tilbake igjen. Litt pause, lengre pause enn antatt, men vi er her igjen. Så, før pausen så ble det inngått et par avtaler blant annet med Geralt. Christian. Som skulle finne et par ekstra hender til denne krigen mot Darland, forhåpentligvis. Mot en klekkelig sum gull, og at han og samtlige av de som blir med, blir benådet av spesielt Gernring Tenferul, men forhåpentligvis et par andre steder også. Ellers så har de prøvd på dette, fått en nok så merkelig lapp fra Dane som bekreftet seg på dette, og Asher skulle tenke på det. Ellers har det vært forberedelser stort sett, og et par samtaler samvirkelaget mellom. Men dagen begynner å gry, og dere møtes alle til frokost som vanlig i Akademi Arcanum, med samtlige av det tidligere heksagonalrådet til stede, og dere selv selvfølgelig. Hvor var det av Kara? Jeg skulle jo snakke litt mer med henne. Ikke mye, men akkurat litt. Kara har vel jeg... Nei, Fredrik og... Ja, Kara er i byen fremdeles. Hun er sannsynligvis på jollen, så vet jeg husker. Ok. Jamen då, då går detta. Det hastar inte. Yes. Asha ser litt bort på dere. Altså, jeg har tenkt litt, og... jeg vil si enig om at hvis de klarer å skjerpe seg i løpet av tiden vi bruker på dette her, og det viser seg å være gode borgere, så skal vi kjøre dem igjennom et lite avhør, er vel tanken. Snakke litt med dem, finne ut, ja, kommer dere å dø, skjerpe dere nå, og så hvis de svarer ja på det, så ser vi ikke noen grunn til det. La de vært fordømmet lenge. Bare luke ut ugraset, liksom. Ingenting er bedre enn det. Det høres fornuftig ut. Er det noe menn der, eller er det helt... Menn, kvinner, hvem menn som trenger denne bedrødningen, vi skal nok klare å... Ja, men det var ikke det, men det var et menn i denne setningen. Hørte du et menn fra min side? Ja. Nei, da hørte du ikke det. Nei, jeg bare lurte på om dette var helt betingelsesløst, eller... Nei, riktig. Vel, så... Vel, så lenge du ikke bruker dette som en unnskyldning for å arrestere alle de du
ikke helt stoler på. Det er ikke bare opp til meg. Jeg antar jo at Issy og Fredrik og Kilian og de andre skal ha sitt å si. Ja, dette. Ja. Hexagonalråd er jo en slags... Vi er jo ikke helt, hva skal man si, institusjonalisert for øyeblikket, men vi har fremdeles et visst samarbeid, så jeg føler jo at alle våre stemmer bør telle. Fair nok, men da må vi nesten gi beskjed om det. Så, Evers tar to ord og går. Nei, Evers, jeg beklager. Jeg hopper litt frem og tilbake her. Kilian tar to ord og går. Så, hva er tanken at vi gjør først? Ja, at vi gjør først i dag, er det... jeg kan gå opp og... viser dere det jeg har jobbet med i natt, eller vi kan gå ned og ordne det du vil, hvordan, eller Dengen, har du noe? Nei, jeg har ikke noe som trenger en veldig grunnig gjennomgang, så om dere har noe, så. Begge deler funker for meg, hva vil dere andre gjøre? Ja, virkelig, begge deler funker for meg også, altså. Vel, om... ja. Nei, du kan jo få lov til å gjøre de greiene først, kanskje? For demonstrasjonen av det... Ja, jeg vet ikke om det er anti-anti-magisk felt, eller anti-anti-anti-anti... Nå går jeg sur i hvor mange antier det er, men... Minst fire. Det, ja. Den er vevmanipulasjonen. Ja, det er vel den lette måten å si det på. Jeg... Vilje, om du... om du har lyst... Jeg forstod det slik at du ikke ville bivåne denne... saken som hvordan skulle gjøre? Ja, jeg holder meg utenfor akkurat dette. Om mulig vil jeg helst ikke møte på resultatet av dette heller. Ja. Hvis det hvordan kan er det unngås. Det blir litt problematisk. Hele grunnen til at jeg gjør dette her er jo fordi at han skal være med når vi slåss mot Arlon. Ja, nei, det er greit. Jeg skal... Jeg håndterer det. Det går fint. Ja. Men se på hvordan... Har du mulighet til å holde den vekk så lenge frem til det gjelder, eller... Eller følger han med deg? Han... Ja, nei, begge deler. Det... Nei, bare om vi er ukomfortabel med det, så er det jo greit om vi kan slippe å ha han der, så... Ja, du mener hva jeg forstår. Og i tillegg, tror det er flere enn bare meg som er ukomfortabel med dette, hvis vi plutselig mister... Det er ikke min favorittsak heller, men jeg har prøvd å holde ut åpent sin, så ja. Absolutt, jeg er bare redd for at vi mister noen av våre allierte hvis de har like sterke... Definitivt forståelig. Følelser overfor dette som meg? Ja. Så kanskje det er lurt å holde alt dette litt skjult inntil vi kan vise hvorfor vi gjør dette. Fordomsfulle. Fine. Ja, han kan sitte i kajten på båten mens vi...
drar over eller noe sånt. Og eventuelt så kan jeg eller Kilian maskere han litt. Det er en veldig enkel formel. Ja, han kan mest sannsynlig gjøre det selv. Og du ser det bare for å være helt ærlig. Vel, la oss ta dette først, og Willi, hvis du vil, så kan du vente på kontoret mitt, og så møtes vi der oppe senere. Eller har du noe annet som... Ja. Nei, jeg kan vente på kontoret ditt. Har du noe interessant der oppe? Jeg mener, det er jo resultatet av 60 år med samling og... magiske notater, jeg vet ikke hvor mye du får ut av det, men vær min gjest, og nytt gjerne, jeg har både te og kakao og kaffe der oppe, så. Nydelig. Yes. Det sier jeg alltid. Litt, så tar frokosten sin ende, og dere tre, Kilian, Fredrik, Asher, Isabel og Dane blir med ned i biblioteket inn på disse mer avstengte lokalene som nå ikke fullt så avstengte, men fremdeles er bevokta, gitt at de nå har begynt å fylle bokhyllen igjen med kraftigere ting, og litt andre ting som skal holdes litt skjult. Når dere tre kommer der, så ser dere en kiste som, ja, egentlig bare tårn, og hvordan for så vidt er kjent med fra før av, som dere så for lenge siden i Gernring. som etter deres kunnskap var den som huset Evers Lillivott. Ved siden av han så står det to skikkelser. Der står en dverg, nok så taust og stille, med en slags form for heng i nakken, så det ser ut som han ser nedover konstant, og mye av det mye av alt av han er dekket i klær. Ved siden av han igjen så står Vodan. Hello. Hvordan? Hallo? Ja, bra at dere endelig kom ut. Ja, vi må jo få med oss dette. Hvor vil du ha oss? Nei, bare hvor som helst egentlig. Kan du igjen forklare ja, setningen i rommet? Ja, dere har kommet inn i en relativt rektangulært rom, hvor midt på en langsida er denne kista. Og dere står den er kanskje 5 meter brei og omlag 15 meter lang. Kister er omtrent på midtsiden av lang enn, som sagt. Var ikke jeg oppe og spiste sammen med de andre? Ja, altså,
Jeg er nysgjerrig, jeg også. Er det to hvordan her nå? Beklager, nå misforstod jeg helt hvordan du var med i den. Ja, beklager. Ja. Så det er to hvordan i rommet akkurat nå. Ja. Ja, ok, greit. Sånn, hvordan følte med alle de andre ned, og så kommer dere inn, og så er det en hvordan der også. Det, ja. Ja. Ja, hvorfor er det to av deg, hvordan? Hvorfor er det to? Er dette den skygge tulle som skjedde med deg siste gang? Skygge? Nei. Dette er noe annet. Alt går fint forresten. Kan bare slappe av. Det får ikke meg til å slappe mer av. Nei, hvorfor er du her? Nei, jeg fikk beskjed om at jeg skulle se noe, og dermed se på noe, men... Asher, om du ikke har... Jeg føler kanskje at dette her er noe som ikke er nødvendig for deg å se. Om du vil bli her, så er det helt opp til deg. Om du vil gå, så er det ingen som klandrer deg for det. Hvordan som har vært sammen med alle sammen går opp til hvordan som var der fra før, da. Og sånn. Ja, yeah, ok, det går fint. Så, ja, beklager, jeg har ikke vært helt ærlig med dere. Dette her er ekte hvordan, sier den hvordan som spiser frokost sammen med dere. Okay. Akkurat, ja. Så dere husker sikkert at jeg foreslo at jeg kunne lage en kopi av broren din, Babatunde? Ja. Ja, grunnen til at jeg visste at jeg kunne gjøre det var fordi at jeg er en sånn kopi av å bare peke bort på hvordan. Ja. Er dere begge greie? Da hørte jeg ikke noe av hva du sa. Er dere begge to greie hodene? Jeg mener, jeg er det. Jeg er ikke helt sikker på originalen, men originalen bare rister på hodet. Er det mulig? Har dere begge to reist med oss, eller når ble dere to? Skal vi se, siste uka har det vært kopien. Så etter at du kom tilbake fra Veridags, så var det da? Nemlig. Og kvar har du original hvordan våre, og hva har du holdt på? Jeg har vært litt overalt. Jeg har skal det være det? Ja, egentlig så har jeg for det meste vært i Kimbatul. Jeg har satt opp litt forsikringer, og så passet på en del ting som er viktig for meg. Og forsket en del for meg selv. Personlige ærender?
personlige ærender. Ja, du kan si det. Ja, også... Jeg tror det dette du har sponset, Thorn. Er det det? Aha, ok. Ja, det var det jeg lurte på. Hvem av dere er det jeg har gitt penger til? Og betyr det noe? Ja. Jeg... Grunnen til at jeg ikke har sagt noen ting er at det funker best hvis det er ingen som vet om det, bortsett fra meg selv. Jeg tror jeg fant ut hvorfor Arlan plutselig ble ung igjen. Og etter, jeg har hatt en mistanke om det ganske lenge nå. Men for 2 uker siden så hadde jeg et gjennombrudd og trengte litt tid for å sjekke om det faktisk fungerte. Så jeg tror vi er nødt til å prøve å finne en av disse manglende fingrene hans på et eller annet tidspunkt. Fordi hva er det med deg? Jeg tror han lagde en yngre kopi av seg selv. Ah. Og hvis han har gjort det en gang til, så holder det ikke å bare drepe han. Da kommer han tilbake, bare tilbake igjen. Og hvordan skal denne fingeren hjelpe? Man trenger et frø når man skal dyrke en kopi av seg selv. Så der den manglende fingeren er kopien også. Ja, nei, det høres for meg ut som du kan gi mer om dette enn meg, så... Men så det du sier er at det er ikke bare en eller annen, det er to? Teorien min er at når gamle Arlan døde av alderdom, så var det en ung Arlan et eller annet sted. Den samme Arlan med samme sjel, men en ny ung kropp som våkna opp. Så det er bare en igjen, eller... Jeg er forvirret. Forhåpentlig så er det bare en. Men hvis det er to Arloner, så er det også to Vodaner, og sikkert da også to Babatunder, og to Ashere, og to Thorn, ikke sant? Jeg liker ikke denne tanken. Nå for alt det, altså. Det gir ingen mening. Jeg kan ikke du bare lage to av hver av oss? Jeg kan lage to av en av oss. Oh, yeah. Ok. Ja, nei da. Tror den kopien her er mot slutten av levetiden sin. Hvorfor? Ja, du kan jo vise. Og den andre boden bare åpner litt på skjorta si, og de ser at det er ganske mye, bare ganske svarte sånn puncture wounds i armen og øverste del av brystkassa. Han har ganske mye skader som
ser helt fersk ut. Selv om det ja, ganske mange, det nesten en uke siden han var i kamp. Og det der ikke noe vi kan hjelpe deg med? Du kan prøve, men det... Ok, jeg prøver å gi ham 3 hit points. Ja. Skjønne. Skadene ser ikke ut til å leges, de bare forblir fremdeles ferske og uten i stand til leges. Men kviff, ok. Hvordan har Arlon fått sin kopi til å vare og fått sin egen sjel inn i kopien? Åh, beklager. Dette her er noe helt annet. Annen type kopi. Ok. Ja, ok. Hvem er det som er i rommet? Dere 3, Kilian, Asher, Isabel og Kilian. Og Fredrik, ja. Nei, beklager, Kilian og Fredrik. Jeg glemte hvilken av jeg hadde sagt først. Asher og Isabel, jeg beklager, men kan dere forlate rommet litt? Greit nok. Ja. Nei. Asher begynner å gå, Isabel blir stående litt, og... Jeg stoler på at dere vet hva han gjør, og går. Ja. Asher gikk han opp? Ja. Ok. Scene visibility. Sure. Der er... La meg se hva er det som du defineres som scene visibility. Scene visibility, ser scrying okay. Orbs. Ja. Der ser ikke ut til å være noen usynlige ting rundt deg. Nei. Så dette her er noe som heter en simulacrum, som bare er en kopi av et levende vesen. Det jeg har oppdaget er en mye kraftigere versjon av dette, der man fysisk dyrker en klone av seg selv. Når originalen dør, i stedet for at sjelen da drar dit sjeler de drar når de dør, så drar sjelen heller da til denne klonen, denne kopien, og den våkner da til liv og bare fortsetter. Det er en måte å unngå døden på. Så det finnes bare en Arlon? Det finnes bare en Arlon. Ok. Men det er mulig han har et ekstra liv et eller annet sted. Ah, ja. Jeg er 90% sikker på at det allerede har skjedd en gang. Det jeg er redd for er at han har en til gjemt et eller annet sted etter at den første ble brukt opp. Akkurat. Hvordan reagerer Kilian og Fredrik på dette? Fredrik, ser litt... Det er en blanding av forakt og
redsel i uttrykket på han. Kilian ser du er mye mer rolig og kontrollert, men samtidig har dette litt sånn analytiske blikket du ser han har når han fokuserer på noe eller begynner å tolke noe, skal vi ta seg. Så hvis vi har mulighet til å scrye, eller hva vi gjør for noe, det er jeg litt usikker på. Det kan også hende at jeg tar feil, at han har oppnådd dette på en eller annen måte. Karlefoss snakker noe om en tidsur? Nei. Tids noe som var forsvunnet. Men det kan hende det var noe helt annet. Hvordan? Ja? Hva skjer om jeg tar krystallkulen min nå, og så ber jeg den om å få se hvordan? Da vil du se meg. Og ikke deg? Bare på at du peker på noen andre. Det stemmer. Ok. Det var egentlig heldig at i løpet av den forrige uka at du ikke skrøyer på meg. Det hadde vært vanskelig å forklare. Ja. Jeg driver ikke mye sånt blant venner. Jeg skal ikke si at jeg ikke setter pris på det, men det, kanskje det er noe du burde minne med. Vel, introduksjonen og alt gjennom skulle du bare gestikulere til kister. Ja, det kan jeg starte med. Da hvordan ta fram to ganske svære ser ut som bare ganske store avlange plater, bare svære sølvmynter, veldig men store. Og tar også fram en veldig intrikat et eller annet sted mellom en meisel og en pensel. Ser merkelig ut. Og begynner å skrivere da et eller annet på drakonisk. I disse her. Hadde Evos noe mellomnavn eller noe sånt nå? Spør Kilian. Nei, foreldrene mine var ganske enkle sånn. Vi hadde ikke noe mellomnavn. Evos Liljevatn var hans fulle navn. Ja. Legger ja, åpne kista. Legger en slurtfist. Ja. Og inni der så ligger der en det ser ikke ut som om mye av decay har begynt å slå til henne. Det ser ikke ut som om kjøtet har begynt å åtne eller organen i seg selv har begynt å blåte. Det ser egentlig ut som om han er nylig død, bare kvit i huden. Øynene litt nedsunkne, men ikke mer enn det. Så bra. Dette gjør ting mye lettere. Legger disse sølvmyntene igjen på hvert øyelokk og begynner å kaste Pulling Thorax gjenreisning.
bruker en time på det. Så. Så en for å korte den ned litt nå, så kan vi se at du har hatt den prepared. Og siste biten bare gjørs nå. Så i det den skjer, så er det som om disse myntene, dere hører et tydelig i det disse myntene sprekker opp i titals biter, for deretter ser det til å smuldre og gå inn i øyekrokene på like. Og med et så begynner denne Evos, eller det som var Evos, å knekke i den, på en måte løfte seg opp med skuldrene og rumpepartiet hver virvel i ryggraden knekke seg opp, legge seg ned igjen og sakte men sikkert sette seg opp, sette seg på kanten av kista og står opp. Takk for sist. Den ser ikke ut til å respondere til deg. Eller han ser at du snakker til han, men sier ikke noe. Du kan svare. Sier hvordan til Evos. Ja, jeg må bare dobbeltsjekke det. Jeg tror ikke han beholder språk, faktisk. Men du ser han går inn i et sakte, men sånn høflig bok og reiser seg opp igjen. Han bare må jobbe litt mer på det. Han bare dobbeltsjekker noe. Så ja. Kan ikke snakke, men forstår den lista. Ja, ok. Da kan dere se Kilian og ta sannsynligvis ut for å ville et lite skritt tilbake igjen og å stå og betrakte denne høsken av det som en gang var hans bror. Begge bådene ser liksom, bare holde godt øye med Kilian. Så, ja. Så, ja. Han er ikke helt seg selv. Eller den han var. Nei. Det er... Han er i veldig stor grad fortsatt en zombie. Ah. Men han er en veldig kraftig zombie. Jeg... Utifra hva jeg har... Utifra hva jeg har klart å skjønne fra dyrlig her, så er det ikke så mye som er igjen, men det er litt. Men det... Ser denne kledde dvergen og løfter seg opp, og bak denne mørkeheten, og så ligger der ingenting annet enn et fullstendig maltraktert og brent ansikt som dere så en gang henge ut forbi Sylvheim. Tørle, lever du? Du ser han på en måte gjør en sånn
kind of en blanding av jeg er her og I don't know. Hvordan, hva har du gjort med Tørla? Det samme som du gjorde med oss nå? Ja. Ja, akkurat. Ja. Ok. Ok, så du har lært av å gjøre noe med han, men og ikke fordi han har fortalt deg noe. Det var jo en spennende måte å si det på. Ja. Så, ja, ok, så hva, hvor lenge har du tenkt å holde deg i livet og for Tørle, du som tydeligvis har vært i livet ekstra i stund, får du noe ut av det her? Er det her i orden? Du spør Tørle, beklager. Du ser at han... går litt ut i en, begynner å folde hendene litt i en sånn nøytral, men tenkende posisjon. Før han peker ut en finger mot deg, og telepatisk så hører du i hovedet ditt. Det som må gjøres for å bekjempe Arlon. Ok, da vet jeg det. Ja, det virker som om han ikke har tenkt å, eller som om han synes dette er greit, så helt til vi har stoppet Arlon. Ok. Jeg får vel stole på deg, Vodan. Jeg får vel stole på deg på at du lar deg få hvile når kampen er over. Ja, så klart. På vegne av Sandro, så vil jeg... Det er en veldig imponerende formel. Men i likhet med all magi så forventer jeg at du bruker den med respekt, og at du ikke bruker den mer enn nødvendig. Det er ikke et leketøy. Så klarer det ikke. Jeg er liv i deg, men ok. Det er en essent, eller det er et ekko. Ok. Baba Tunde er veldig stille. Hvordan tar han det tar? Slike ting er for komplisert for meg, Voda. Det er ikke så mye verre enn det. Men jeg har en veldig tillit til deg, kjenner jeg. Ja, nei, dette gikk vel omtrent så bra som jeg kunne forvente. Ja, godt vil jeg ikke være her. Hun hadde helt rett.
Dette var ikke noe hun ville se. Definitivt. Kilian gjør en liten vei med hånden, og både Tyrle og Evers tar form som tilsynelatende helt normale innbyggere, en dverg og en mann med relativt nøytrale ansikter og klær seg ikke ut og stikker seg ut noen, på noen spesielle måter. Bare. Det holder. Ja, jeg beklager. Ok, men da... Og hvor lenge var det dette? Tydeligvis en stund. Jeg må fornye det en gang i døgnet. Ok. Og dersom det ikke skjer, så går de tilbake til sin hvile? Det er målet, ja. Ja, det er målet, men ikke effekten. Ok. Ok. Da vet jeg at jeg skal... Må du... Altså, det holder bare at du gjør det en gang i døgnet. Du trenger ikke å konsentrere deg om dette eller noe. Nei da. Ok. Så, ja, nei, herregud. Det er ikke sånn at jeg må aktivt konsentrere meg om dette. En gang jeg slutter det, så... Går de beskjerk og spiser alle sammen? Det trenger du ikke å uroe deg for. Det gjorde ikke før nå, men... takk. Tørle sendte meg en melding. Som om han sa det med spesielt sult. Jeg tror det er greit. Ja, jeg tror vi har latt Willi vente lenge nok. Jeg tror vi trenger noe litt mer, unnskyld hvordan, ofte oppløftende og etter dette. Jeg mener, det er, igjen, det er utrolig, det er bare litt rart. Makabert. Rart å se på. Jeg forstår det. Jeg håper du forstår at jeg ville aldri gjort dette hvis ikke du var ok med det. Jeg må helt ærlig innrømme at jeg vet ikke helt hva jeg sa ja til, men jeg har, du vet hvor god tillit jeg har til deg. Hadde du visst hva du sa ja til, så hadde du ikke sagt ja. Og jeg trengte at du skulle si ja. Vi trengte vel det. Selv om vi ikke visste helt hva det var vi sa ja til. Men Evos, er du ok med dette? Noen gang så strekker Evos denne gangen hånda opp og en stemme kom. Og jeg godtar meldingen. Ja, nå må du faktisk godta meldingen, og det ringer på en stemme. Nå får du sånn meldingsforspørsel. Bling! Du har en spamfolder. Ring of spamfolder. Og du får en melding som går... Glad for å se min bror i live. Men jeg og jeg vil slåss for at han forblir slik. Ja. Yeah. Ok.
Jeg tenker vi skal opp. Ja, opp og ganske så snart ta den reisen. For det noe jeg har bare en ekkel kjensle av at de egentlig ikke har så bra, har det så bra, men offrer seg for fellesskapet. Det er vel en form for å la de, jeg mener, mer grunn til at vi gjør dette her er jo for å beskytte det som vi har kjært, det som vi er glad i, det levende. Jeg ser på dette her som bare en annen rar måte å gjøre det på. Han er glad for å se deg, Kilian. Jeg vet ikke om han har sagt det til deg allerede. Han bare puster ut og snur seg om, men det begynner å gå opp. Ok. Det, ja, jeg tror vi gjorde dette i rett og rett ifølge. Kill it with fire. What? It's so cute! Søte ikke ordet jeg brukte. Yes. På veien så ble de... Jeg bare sier det til deg at jeg er glad for å se deg. Selv om jeg hadde håpet å se deg i litt bedre tilstand. Forlytter dere og blir... antar de blir bare hevet inn på rommet ditt. Hvordan? Eller er det noen annen plass du vil ha dem? Sorry, hva sa du for noe? Hvor vil du ha de sendt henne? Jeg bare antar rommet ditt, men... Eller værelset ditt. Jeg tror jeg sender dem ned til båten, okay. Faktisk. Ja, lett nok. Jeg skriver en kjapp greie på en lapp, og bare sier at ja, nei, de kommer fra båten, de skal være med på reisen over havet. De tar lov til å komme seg inn på lugaren min. Ok, ja. Den er passet, bare med noe du må si høyt, det fungerer ikke. De kan gå i kapteinslugaren. Med det, så kommer dere opp til Willi. Er det noe du har lyst til å ha gjort i mellomtiden, Willi? Det er ikke en time, men det er 10-15 gode minutter. Jeg har et forslag som jeg ville ikke ha gjort. Som jeg tror ville ha gjort. Jeg er veldig spent på å høre forslag. Foreløpig er planen reide kontoret for alt av interesse og brukbarhet som en litt petty revenge for at de gjør akkurat det samme nede i kjelleren. Jeg tror Willi, i tillegg til det, hadde sendt en melding til Geralt om at Asher hadde et grønt lys. Hvis hun kan det. Ja. Jeg skal gjøre en veldig quick Nei, hun husker ikke på å gjøre det. er det noe det spesielt hun skulle si til henne og Reide? Hva som helst som virker hjelpsomt. Ok. Hva er en som fanger interessen? De fleste av skuffer og sånt i skrivebordene ser til å enten inneholde helt vanlige ting som tomme pergamentruller og skriveutstyr og sånne ting. Alt, mye annet av det er låst. Sammen med glasskapene som ser at det inneholder komponenter eller små magiske gjenstander, sannsynligvis enten samlet opp eller til bruk til en annen anledning. Bordet der som Wodan og Kilian har planlagt tidligere, ser du har litt... interessante gjenstander, skulle jeg da si. Ok,
Sure. Ja. En av de du åpner ser ut til å ha en av skuffene i dette bordet ser ut til å ha 6 potions of greater healing. I pocket it. Ok. Og så er det også i en liten i en liten skuffe siden av, som er den eneste andre som ser til å være noe interessant i, er en bitteliten flaske, kanskje 0,2 maks, med en gulig væske med svarte streker på en måte, som ser til å røre seg selv. Selv når du bare har den i ro, så ser han ut til å være i konstant bevegelse. Lava lamp. Klarer jeg se hva det er, eller gjenkjenner hva det er? Gi meg en... Er du proficient med alchemist supplies? Nei. Nei, ikke. Nei, da trenger jeg en intelligence check fra deg. Du har ikke vært borte i noe av dette før. Dette er en ukjent væske for din del. Ta den med i lomma. Og i det du har liksom reidet og pocketet den, så hører du skrittet komme opp i trappa. Skynder seg å helle opp i litt te og sette seg veldig innocently på pulten hans. Jeg håper teen smakte. Jeg håper du ikke har kjedet seg alt for mye her. Jeg beklager at det tok litt tid. Det går fint. Hvordan gikk det ned i kjelleren? Som forventet. Det ser ut som at Vodan har gitt oss flere våpen mot Arlan. Og vi tar alt vi kan få. Apropos. Og gå bort til dette bordet. Mens han går bort der, så sier jeg telepatisk til Willy. Du hadde helt rett i å ikke se på dette. Når dette er over, så skal vi sørge for at... de skal få kvile at det var litt morbid. Willy gir ingen tegn til å ha hørt han, men heller opp i en kopp med te og rekker den mot han. Yes, og Kilian går bort til et av disse glasskapene og bare tar tag i det, og det åpnes, selv om du bare sånn, ja, men det låste bare sånn, nope. Svinger det åpent. Så jeg sjekket litt rundt sammen med hvordan, og det er jo teknisk sett ikke et antimagisk felt den amuletten skaper. Som nevnt tidligere, så trekker den bare til seg ved å hyperkonsentrere det til et bittelite punkt, nemlig amuletten. Ja. I teorien så skal han også ha muligheten til å projisere ut dette feltet hvis han har klart å manipulere amuletten på en sånn måte som gjør at han selv kan bruke magi. Men da var tanken min, hva hvis vi gjør feltet større og sterkere, dette feltet han skal ta inn av vevet? Kan vi overbelaste amuletten til en slik grad at den ikke takler mer? Kan vi gi den et felt den ikke kan sluke? Det høres lovende ut. Hvordan gjør vi det? Kristian? Kaste så mye magi på den at den ikke klarer å være alltid på sett og vis.
hvordan du har jo hatt erfaring med vevstener, og hvordan de lar deg midlertidig bruke magi i et antimagisk felt. Og det svir som bare, ja, bare Kalefoss. Det den gjør er jo å lage et midlertidig anti-antimagisk felt, eller den konstruerer vev rundt deg. Når den brukes opp. Ved å binde en vevstein sammen med denne hyperreaktive steinen som dere fant mest, så tror jeg at jeg har klart å få en mulighet til å hyperkonsentrere et vev som er såpass kraftig at det vil, om ikke ødelegge det fullstendig, gjøre betraktelig skade på han om potensielt amuletten. Jeg er litt usikker på det nøyaktige, men jeg bare basert på det jeg prøvde meg på i god natt, så tror jeg at 5-6-7 5-7 kanskje steiner burde være nok til å ta knekken på det meste av antimagisk, eller av den typen. Jeg tror mine beregninger viser at det er få ting som kan motstå såpass mye overbelastning av magisk, av vev. Så tanken min er da, om vi klarer å komme oss nærmere nok han, til å kunne detonere disse her. Og forhåpentligvis bli kvitt feltet, så har vi det vi trenger for en seier. Ok, så hvordan? Nei, vent litt. Jeg kan jo detonere. Eller jeg kan jo detonere vevstener i alle fall. Det er jo ikke så vanskelig. Men en påtvungen detonasjon fører mer til at denne potensielle energien blir til ren energi. Som den blir til ren kinetisk energi. For å kunne lage dette feltet på den måten vi er ute etter, så krever det at vi bruker de på magisk vis. Vi er nødt til å med vilje og viten bruke dem til formelskaping. Vi kan ikke bare løpe og kaste de på dem og slå de. Nei. Så vi må ta med oss. Så rykte du først. Ok, så noen må bruke disse steinene inne i dette feltet hans. Ja. Og en må bruke det enkeltvis. Ja, jeg, på grunn av vi har ikke muligheten til å bruke dem på noen annen måte. Så de kan, må de detonere nei, samtidig? Nei, jeg tror eller det gradvis kan tære løs på amuletten. Jeg har klart å ødelegge antimagiske felt på tilsvarende måte i natt. Da det var enkle 10-fotsfelt. Ok, så jeg hadde planer om å være innenfor feltet hans uansett, så om jeg får med meg vevsteiner, så skal jeg klare å slenge et par i hans retning. Men det snakker om å bruke vanlige trylleformler og ikke noe jeg kan være med på. Så lenge du kan belaste magisk energi inn i det, så tror jeg det skal la seg fungere. Vi kan ta en liten test på det. Jeg har ikke så mange steiner, fordi det beholderet var ikke så veldig
jeg hadde ikke så mye materiale å gå på. Men alle de av disse steinene som vi klarer å få i nærheten av henne, klarer å detonere prøybelsvekken, så alt hjelper. Men ja, så det blir som en standard vevstein, så den kan bruke en vevstein. Det er etter min oppfatning, ja. Ok, så da kan jeg rett og slett prøve med en enkel vevstein. Bare gripe en pingpongstørrelse, hive til deg, sånn som du er vant til å bruke i kulene til håndkanonen. Og da, hva gjør jeg med den? Hva gjør du med den? Jeg må bare finne et eller annet jeg kan... Helbred? Helbred? Jeg prøver å... Hvor mye energi vil jeg få ut av den? Den her tilsvarer level 1 vevstein. Ok. Ja, men da blir det jo en liten fire spike på et eller annet. En stor. Hvordan, ja, en stor. Hvordan gjemmer seg bak hvordan? På en stol. Har vi vel lagt merke til at det er to hodene, eller? Ja, det vil vi ha gjort. Bare sånn, i dette er bare sånn. Ja. ok. Så du tar en icebreak. Så i det du fokuserer og griper fatt i dette, så er den... Det er som å... Der er noe kjent, men samtidig så er det så ukjent. Det er som om det er en ferdighet som du føler at du har kunnet for en gang for lenge siden, men som bare sånn er fullstendig ukjent for deg samtidig. I det denne er sånn forsvinner inn, og en ildkule. Firespike, sant? Ja. Ja. Og går sprenger den stolen til himmels. Det var litt mer enn jeg hadde tenkt. Ok. Sprengt. Du tar, men i det dette skjer, så kjenner du også en massiv, som en hodepin som plutselig slår deg. Det er som om noen har tatt en, bare en sånn smedhammer i skallen på deg, og tar 10 force damage i prosessen. Au. Ja. Au. Ja, sucks, doesn't it? Ja. Ja, så ja, jeg kan bruke det. Da er jo problemet at, og du ser han griper tak i en av disse, som du ser ut som... Det er en vevstein, men så stor, så 25 centimeter diameter. Og rundt denne her så er det denne blasse marmortesteinen, på en måte nesten som måner i bane rundt en planet, beveger seg rundt, og rundt hånda som man griper tak i den i. Og nesten som en atmosfære rundt denne vevsteinen er det et lag med en eller annen form for slimhinne, eller noe sånt, som ser at du holder disse her i bane. Så disse her er det som forhåpentligvis skal hjelpe oss. Ja, og har jeg noe? Hvor stor er disse? De vil tilsvare level 4. Ja. Ok, det, ja. Ja, men dette skal gå bra. Jeg skal finne noe å gjøre med deg. Jeg
tror vi klarer å finne en løsning på det, men jeg ønsker at dere som lag, dette er deres eneste ansvar i denne attacken. Få disse steinene så nær som mulig og smadre denne amuletten. Vi kan ta oss av resten. Vi kan distrahere om så er, men dette er fokuset deres. Ja. Vi skal gjøre så godt vi kan for å beskytte dere, men alt er opp til dere. Syvende og sist. Jeg tror ikke vi har noen andre styrker som er kapable til dette her, og jeg har en jobb å gjøre. Jeg har en armé å lede. Ja. Jeg tror du kan stole på oss. Ja, det høres super ut dette her. Jeg stoler på dere, og det gjør jeg med god vite. Så må du, Willi, bare huske på å gi beskjed til han her som stakk unna. Geralt, heter han. Ja, han trenger kanskje en oppdatering. Sant det? Det er det du som er best på. Ja. Nevn intervjuerunden om at Asher kommer ikke til å godta deg om han ikke tror at de har vært gode borgere i etterkant. Jeg tror kanskje ikke jeg skal avskrekke dem på den måten. Nei, kanskje ikke. Vi får holde hemmelig inntil videre, så får du vel noen gode kandidater. Ok. Greit. Men det er en god tek det i alle fall. Så dette er... Yes. Ja. Forresten, hvordan har du en tvillingbror? Begge to svarer ja, samtidig. Og der... Visste? Nei, men før vi kommer til å utforske hvordan sin tvillingbror og sende melding til Geralt og se hva som skjer der, så tror jeg vi setter strek for kvelden, for nå er det såpass sent at vi har dratt det litt langt. Så tusen takk til dere fire. Det er helt fantastisk å spille med alle fire igjen. Og jeg håper vi kan få gjort det en gang til før jul. Jeg håper. Det spørs jo litt på Christian, har jeg skjønt. Men fingers crossed. Tusen takk til dere som har sett på. Igjen, tusen takk til spillerne mine. Vi er forhåpentligvis tilbake neste uke og finne ut av dette her. Siste session før jul. Og så snakkes vi. That's really good.